Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Hei, hei, hei! Og der klarte vi introen. Det gjorde vi. Det klarer vi stort sett hver gang. Ja, vi gjør jo det. Det er litt sånn småkødd av og til, men... Ja, det skal være litt småkødd, men det er ikke alltid man kan klare en intro. Nei, det er ikke det. For hvis verden plutselig skulle få en stor naturkatastrofe, mm-hmm. eller krig, eller et eller annet... Zombie-apokalypse, det ja. Er det jeg venter på. Ja, og liksom for å drive for eksempel en podcast, da, så er det ganske mange ting som må ligge til rette. Shit, fuck. Du, hva gjør vi? Det skal vi ta opp med han her etterpå. Hva gjør vi når verden går åt skogen? Vi er jo nødt til å opprettholde MGO-podcast selv om alt går til helvete. Ja, og tenk deg sånn som man må for eksempel ha strøm for å drive en podcast. Hva tror du er det første som går hvis verden går til helvete? Strømmen, men vi har, da må vi ha aggregatekøy. Da må vi ha et eller annet aggregat, så vi må jo preppe doomsdayen i forhold til podcast, vi. Men hva, hvis folk ikke har mobiltelefoner, hvordan skal de høre på oss? Vi må stelle oss opp på et fjell og rope det ut. Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast! Du, det blir liksom sånn back to basic når folk liksom i gamle dager samlet seg liksom ut i langt ut i skaven eller, og så disse abonitsjene stod liksom og så svingte ting i lufta og lagde lyd. Dævens, tenkte jeg, det er podd, det. Det er podd back to basic. Ja, jeg tenker vi må samle folk rundt et bål, ja. Og så må alle være helt stille, og så forteller vi sånne historier, og da plutselig så er vi podcast, Firecamp podcast. Ja, det der, hva blir vi da, Kai? Vi blir liksom Gud. The leaders. Du blir Gud, indianeguden, rett og slett. Ja, men nå har vi jo sporet så jævlig, men det som er temaet i dag, det er jo doomsday prepping, som det heter. Er det. Og det er jo dommedagspreparasjoner, ja. Som jeg velger, nå fant jeg på det ordet nå, det var ganske bra egentlig. Det kommer til å bli sikkert et ord som mange nordmenn bruker fremover. Men det heter i hvert fall doomsday prepping på internett. Det gjør det. Og det vil jo si at, altså nå ler jo alle oss når vi sier dette her nå, for at folk tenker at det er så usannsynlig at det skal bli en slags dommedag da. Men, ja, men er det det? Nei, og så husk på, det er jo ikke så jævlig lenge siden at vi ble invadert av tyskerne under 2. verdenskrig. Det er ikke. Og da ble jo mange folk drivet fra hjemmene sine. Det var jo krigstilstander. Mm. Og hvis man ser tilbake, vi har jo blitt okkupert av det som kan krype og gå av land rundt oss. Danmark, Sverige. Altså, det er jo begge nabolandene våre. Så vi er jo liksom et lite land med en veldig attraktiv kystlinje. At noen skal okkupere oss en eller annen gang, det er veldig sannsynlig. Se situasjonen vi er i dag, med lockdown og alt mulig. Ja, også, det er jo en mini-apokalypse på en måte. Selvfølgelig, vi er jo inne i en vond tid. Og hvis du setter enda mer på spissen, altså, har du hørt om noe som heter EMP? Yes, electromagnetic pulse. Det er riktig, og det kan komme fra for eksempel sola, og det kan blaste ut all energi, og, nei, elektrisk energi i hele verden, sånn at for eksempel, altså, tenk deg bare sånn for å ta et scenario, du kutter all strøm i hele verden. Tenkte det. Sånn, bang! Mm. Alt strøm er borte. Mm. Hvor mange hadde det var det første døgnet? Vet du hva? Jeg tror faktisk hadde dødd jæklig mange, for jeg tror det er veldig mange nå som har glemt hvordan de skal overleve. Ja, og så tenkte jeg hvor mange land i verden som har ekstrem kulde, eller ekstrem varme, hvor det er avhengig av strøm. Og så er det sikkert mange land som er avhengig av elektrisitet for å for eksempel opprettholde rent vann. Sikkert mange steder som destillerer og sånne ting. Altså strøm, det er så viktig for oss, mye viktigere enn hva vi tror. Tenk deg hvor mange tusen mennesker som ligger på life support da, på sykehus og sånt nå. Det hadde dødd millioner, og det er jo veldig skremmende at vi er så lite forberedt på et strømbrudd. At det ville drept så mange. Og da kan du tenke deg, hvis du begynner å ta bort andre nødvendigheter, sånn som for eksempel ren luft, rent vann, da dør det jo ytterligere milliarder antageligvis, kanskje alle. Så da er det viktig å selvfølgelig være forberedt. Jeg sier ikke at dette kan skje i morgen, men realiteten er at det er jo bare snakk om tid før vi er inne i en situasjon som er dramatisk og livstruende. Ja, det er, folk tenker at dette er så far, far away, og det er egentlig ikke det. Husk på, det er krig i verden akkurat nå et eller annet sted. Her i Norge så lever vi i en sånn liten boble at vi tenker at alt er så rosenrødt og fint. Men altså, det er ikke veldig langt utenfor Norges grenser vi skal før det er uroligheter, før det er helt annen stemning og sånt. Og det er jo greit at, hva vet vi da? Altså, vi har jo ingen garanti for at ikke, ja, la oss nå si at Kina skulle rasle med sablene, Sovjet skulle rasle med sablene, eller Midtøsten plutselig eksploderer i et eller annet inferno som plutselig trekker inn masse annet. Altså, det er mange, mange scenarier som er farlige. Og ja, hva vet vi?
Vi vet ingenting. Ting kan snu på flekken, ass. Ja, men vi har med en person i dag som vet litt mer. Jeg må bare få lov til å gi en ødeliten shoutout til Simen, som er en av lytterne våre, som har gitt oss dette tipset til topic, ass. Ja, veldig bra topic. Ja, veldig bra topic. Og da er vi så heldige i dag at vi har med en som heter Jo Jonsen. Det har vi. Og han driver og skriver en bok om tema akkurat nå, og når vi diskuterte om tema, så var det ikke tvil i mine øyne om hvem som skulle være gjesten. Det er jo Jo Jonsen, som er en up-and-coming forfatter. Han har jo også vært en artist, eller han er en artist i tillegg. Han går under navnet Svartepetter. Yes. Men det at han på en måte er et såpass multitalent, at han skriver for nettsteder og jobber med et par bøker, blant annet en bok om doomsday prepping, det er jo magisk, og da var jo ikke noe tvil om at det er Jo som vi må ha med på denne podcasten. Jeg skal sikre meg en kopi av den boka, med en liten sånn der huskeliste fra Jo selv til Daddy. Ja, for det er viktig å ha listene på plass når det smeller. Og vi skal snakke litt mer om hva vi gjør når det smeller, om noen få strakser. Men det er et par ting vi må innom først. Ja, vi må jo ha ukas kongekai. Ja, ukens Patreon. Og det er en person som betyr veldig mye for oss. Og denne uka så er det Kim Våle! Ja, og Kim er jo en person som har vært vår Patreon i hele 2 år faktisk. Ja. Han har gitt gode summer til oss for at vi skal holde podcasten oppe. Og han har vært med å sponse veldig mye av det utstyret vi har rundt her akkurat nå. Ja, han bor i Moss og driver, kjører sikkert noe bil eller rally eller noe. Han har sånn et fett bilde på Facebooken sin. Ja, og han er en kjekk gutt, og på bildet sitt på patreon.com så har han 2 ordentlig flotte barn bak. Skikkelig familiemann. Men i denne uka her så er han jo kongen av Norge i tillegg. Da han er kongen av Norge. For kongen vår er jo koronadekning. Det er noe han har. Ja, han har preppa kongen vår. Ja. Han har doomsday preppa, gått i dekning. Og det er godt at noen går ut av dekning, sånn som det Kim Våle har gjort. Yes, når kongen forsvinner, da må vi steppe opp med kongetøy. Ja, og da har vi Kim Våle som en substitut for kongen. Og hvis du som hører på nå kunne tenkt deg å være en substitut for Love, a.k.a. ukens Patreon på Mannegruppa Ottar, så går du på patreon.com/mannegruppa Ottar. En gang til. patreon.com/mannegruppa Ottar. Gå inn der, lag en profil. Sett på et profilbilde så vi kan se deg. Ja. Og donere en liten slant sånn at vi kan få enda mer fresht og fett utstyr. Se på videoen vi har her nå på YouTube. Ja. Alt dette her er finansiert av sponsorer og Patreons, og vi er super takknemlige til alle og enhver av dere motherfuckers der og ute. Og som jeg alltid pleier å si, gi så det svir. Ja. Du gir jo mye så det svir. Jeg gir mye så det svir, Kai. Ja, det kan jeg se for meg, faktisk. Det miljøet du henger i, der er det ofte at det blir gitt så det svir. Ja, da svir det mye. Det er herlig. Ja, uffa meg. Det er jo litt doomsday det også. Det er litt doomsday. Det gjelder å ha ting på plass når det smelter. Du ga jo den beste ideen ever da, på podcast for litt siden til meg, Kai. Ja, jeg tror ikke vi skal gå inn på det nå, men det var vel et eller annet BDSM-greier antagelig. Det var det. Ja. Det var kors og henge opp på kors og sånne ting. Ja, tenk at jeg sier sånne ting til deg. Det er som å gi våpen til et lite barn. De bare gjøkk i det. Men vi skal videre til sponsorene våre, og da er det førstemann ute, som er dindronebutikk.no. Hei, hei! Og det kan også være greit å ha når det er dommedag, og når ting blir invandert. Yep. Så kan det være at du skal til bekken for å hente vann. Mhm. Og da må du jo kanskje sjekke om den bekken har noen faremomenter rundt seg, for eksempel soldater eller skumle dyr. Det kan jo være løver som stikker av fra Kristiansand dyrepark. Ja. Dette foregår midt på sommeren, så det er såpass varmt at de overlever i Norge. Yep. Du skal til bekken, løven står der og drekker, han ser deg, har ikke spist på en uke. Hva tror du skjer? Du dæver! Så hvis du tar drone først og flyr bort til bekken, så kan du se om det er løver der. Ok, det var ikke løver der. Da er det trygt. Eller så sniker du inn på løven, kaster over den, kveler den ut, og så har du mat. Ja, eller så som du ville gjort, gi så det svir. Ja, ikke sant? Det er mange måter å ta en løve på, men drone kan du bruke til alt mulig, fra å sjekke om bekken er klar, til å fly med kidsa dine rundt og filme nabolaget ditt. Hvis du er eiendomsmegler, kan du filme huset du skal selge. Hvis du er sauebonde, kan du sjekke om det er høl i gjerdet, så ikke sauene stikker av. Ellers kan du fly opp og se om alle sauene lever, om ulven har tatt dem eller ikke. Du kan jo bruke droner til hva som helst. Det finnes overvannsdroner, undervannsdroner, innvendige droner i anus. Altså, da snakker jeg om kamera i rumpa som leger bruker. Men det får jeg. Ja, det får du mye, men det er ikke det som dindronebutikk.no driver med. For dem holder til i Sarpsborg, og dem selger vanlige droner. Vanlige droner. Ikke analdroner. Men
De dronene er jævla fete. Jeg har en sånn drone, og vi bruker det på podcasten. Ja. Og hvis du er sånn som meg, som klarer å fly dronene av deg i veggen, så ferskvann og propeller og alt spruter sammen i en mix av forskjellige ting og tang, da kan det at du trenger reparasjon. Og da driver dindronebutikk.no, som holder til i Sarpsborg med reparasjon. Du kan sende inn dronene av deg til dem, dem fikser dronene av deg og sender den tilbake i retur, og det er ikke gæren pris på det. Det er ikke. De var ganske dyre nye, men du kan også få prosenter når du kjøper drone, hvis du bruker kodeord Ottar i nettbutikken deres når du sjekker ut. Også droneflyvingskurs, Kai. Det trenger jeg, tror jeg. Det gjør du. Ja, jeg skal ta en prat med Abit, som driver dindronebutikk.no i Sarpsborg, og få et kurs av andre. Altså. Men ja, blitt ganske god i det siste, da. Ja, det ble kostet etter 2-3 krasj og propeller overalt, og barn uten fingre og alt, så har jeg blitt ganske flink. Ja, det er godt å høre. Det er trygt for oss andre, i hvert fall. Det er trygt å være i nærheten av meg nå, etter at jeg har hatt drone litt, da. Så det, utenom dem, så er vi selvfølgelig også som alltid sponset av gpsradar.no. Ja, pip, pip, pip. Vi får jo mye parkeringsbøter, men vi har sluttet å få fartsboter. I hvert fall jeg. Og Aron har også sluttet med det, og det er jo mange grunner til at han har sluttet å få bøter. Nummer en er jo at han har en gpsradar. Ja. Nummer to er jo at han er jo på ferie i Halden fengsel. Så han koser seg der, og Aron, hvis du hører på, det gjør du sikkert ikke. Men jeg håper du koser deg med paraplydrinker og spiller bordtennis og koser deg på ferie. Verden er her når du kommer tilbake, kanskje. Hvis ikke, så er det denne episoden her du må høre om doomsday prepping, sånn at du også kan være forberedt på når du kommer ut. Yep. For verden er hard der ute. Gjerne. Men vi savner deg, bro. Men uansett, nå sporer det litt av her. GPS Radar, dem er jo selvfølgelig et firma som sier fra når det er radarkontroller. Altså, jeg kjører rundt med en liten GPS som ligner på en vanlig GPS. Jo, du. Forskjellen er at den piper som et diskotek og blinker og lyser når du kommer en fotoboks eller en kontroll. Helvete, Kai. Ja, og da kan jeg ta på meg sikkerhetsbeltet eller sette ned farta, eller kanskje begge deler, og da får jeg ikke bot. Og hvis den ikke varsler meg, så får jeg igjen pengene jeg har fått i bot innen 24 timer, for de har noe som heter botgaranti. Dette her er 100% lovlig, og det er over 500 000 sjåfører i Norge som har et sånn varslingssystem som varsler, så det er alltid varslet om kontroller. Og så er det en annen ting som er veldig bra med det der, sånn, det setter litt fokus på det å kjøre forsiktig. Mm. Og det er viktig. Vi mister alt for mange mennesker i trafikken hvert år, og det er alt for mange som blir hardt skadet, så jeg tenker at enhver sånn ting som bidrar til å senke fart og få folk til å tenke litt overfor oss kjører, det er en bra ting. Helt enig. I tillegg, så hvis du bruker kodeord Ottar når du sjekker ut, ja, så får du 500 kroner i avslag. Yep. Og denne uka her så har de også et tilbud hvor du får 500 kroner i avslag fra dem også, så det er 1000 kroner totalt hvis du kjøper deg GPS-radar akkurat nå. Og det er langt billigere å kjøpe en GPS-radar enn å få bøter her i Norge hvor det er grisedyrt med bøter. Det er fort 2-3 tusen i bot, selv om ikke det er veldig fort over, altså. Ja. Utenom dem så er vi sponset av et firma som heter Gartner Grossisten AS, som holder til på Skoppum. Det er du. Og det er vår mest fruktbare sponsor. Det er vår mest fruktbare sponsor, og der kan du sørge for at du får bra dyrka tomater, agurk og chili for eksempel, sånn som jeg liker å ha på lørdagsfrokosten med egg og bacon. Ja, og det kan du dyrke selv med utstyr som du får fra Gartner Grossisten. Ja. Og dem kan selvfølgelig hjelpe deg med hva du trenger. Og jeg regner med at de fleste av oss ikke har en gartnerutdannelse, sånn at de klarer det selv. Nei, for det skal litt til å dyrke frukt og sånne ting, altså. Ja, uansett hva du har lyst til å dyrke, så er det ganske omfattende. Det er ikke gjort på et kvarter, og du må vite hva du driver på med. Du må ha lys, ventilasjon, du må ha et sted å gro det. De selger jo sånne telt du kan putte inn i en bod, som gjør at du kan dyrke hva faen du vil hjemme hos deg selv. Og da kan du jo dyrke andre ting enn tomater også. Så hvis du er litt kreativ, så har jeg hørt om folk som har dyrket flere kilo hasj i sin egen bod, men ikke gjør det, for da får du snuten på døra, og da får du nabocella til Aron Jansen, og Aron er dritfett han, men det er litt ålreit her ute også. Det er mye bedre her ute, så ja. Holder det til tomater og agurk og chili. Ja, jeg er litt enig der, men det andre høres jo veldig gøy ut, selv om jeg ikke oppfordrer noen til å gjøre det, men i hvert fall, hvis du har lyst til å gro noe, og du trenger hjelp til det, så spør du gutta på Gartner Grossisten på Skoppum. Dem hjelper deg, der kan du rygge bilen din, og du får ventilasjonsanlegg og telt og alt, bare smelt inn i bilen din sammen med jord, gjødsel og alt du trenger for å få plantene til å spire som aldri før. Og de tomatene, de blir så gode at det er helt sykt.
det skreller rett og slett skinnet av pølsa. fy faen, Kai. Ja, så ja. Da, nå går vel folk rett inn og hamstrer telt og alt for å dyrke ting, og jeg vet ikke hva folk kommer til å dyrke nå i koronatider hvor man skjeder seg. De kommer til å høre på meg og dyrke tomater, chili og agurk. Eller så kommer de til å høre på meg og dyrke ganja! Nei, vi får se. Det er godt at det finnes folk... flere av sånne som meg i verden enn deg, Kai. Ja, det er godt at folk har fri vilje. Så da kan de gjøre akkurat hva faen de vil med produktene fra gartnergrossisten.no. Og når det gjelder å gjøre hva faen du vil, vi har jo doomsday prepping som tema. Ja. Og hvis dere ser på YouTube nå 15 minutter ut i dette videoklippet her, så ser dere noen syke guns. Og dette her er jo gasspistoler, men det som er litt greit med gasspistoler er at ammoen, du kan jo kjøpe uendelig med ammo. Altså, så kan du kjøpe et opptrekksvåpen og litt olje, og da har du egentlig våpen i 10-20 år fremover hvis dommedagen kommer. Ja, og... Mens hvis du kjøper vanlig rifler, og så du skal ha ammo, da skal du ha en svær ryggsekk for å ha ammo i 10-20 år fremover. Det skal du, og det er jo lett å kunne fange små bytter, som altså alt fra ekorn til småfugl og sånne ting med sånne luftvåpen. Ja, og per i dag så er jo selvfølgelig det ikke lov å skyte sånne dyr. Nei. Men når dommedagen kommer, da er alt lov. Og da, tro meg, da vil du ha en gønner fra Game On, og noen av opptrekksvåpene som har nitroteknologi, som du bare klikk, knekker våpenet på, de skyter 457 meter i sekundet. Yep. Og hvis du ikke klarer å blæse et ekorn med en sånn utgangshastighet, da må du kjøpe deg briller. Da får du spise bark og frukt. Ja, men sånn som oss andre, vi går på gameon.no, gameon.no, ikke gameon.no, men gameon.no, og der har mannegruppa Ottar-lytterne 15% avslag når de bruker kodord Ottar2021 når de sjekker ut. Og i tillegg, Kai, så skal du også nevne det at de selger også turstyr, og skulle dommen da komme, så er for eksempel det å ha en bra ryggsekk, det å ha noen bra klær som gjør at du holder deg tørr, det at du holder deg, altså hvis det er kaldt, så er det vindtett, og det er fôr og sånne ting. De har til og med turmat. Og de har turmat som du kan lage på litt lager, og det er lurt å ha et bittelitt lager av mat, sånn at du er sikker i hvert fall for en viss antall dager. Ja, så gameon.no, det er liksom doomsday prep-side, det er blitt i dag. Ja. Så hvis du skal hamstre en del ting, her har de jo Zippo-lightere, fyrstykker, stormlightere, kniver, de har egentlig alt du trenger for å overleve når dommedagen kommer, og den kommer neste sommer. Nei, men den kommer, den gjør det, det er bare snakk om tid. Ja, det tror jeg også. Så hvis du er litt smart da, så går du inn på gameon.no, og da kan du redde familien din. Yeah. Og da har vi en av våre siste sponsorer, som er Vertifix. Ja. Hva kan vi si om dem? Det er en ganske... veldig samfunnsengasjerte, og de hjelper til i en sånn liten nisje i samfunnet som er, kanskje det offentlige ikke er like gode. Altså, vi har jo NAV og sånne ting, men det er allikevel så er det jo mange der ute som kanskje har ufullendte utdannelser, som har kanskje en fortid som gjør at ikke de har en CV å vise til og sånne ting. Vertifix, de bryr seg ikke så veldig mye om hvem du har vært og hva du har av formalia med deg. De er interessert i å vite om kan du jobben din, og er du flink til å jobbe. Ja, og det er akkurat nå hovedsakelig lærlinger de søker etter, og det er jo innenfor byggfag da, og de holder til på Lillestrøm hovedsakelig, og det er jo anleggsheiser og sånt det går i, så hvis du sliter med å få jobb, du som hører på nå, og kunne tenkt deg en lærlingplass, så tar du kontakt med gutta på vertifix.no. Thomas Flesvik og de gutta der, de er en utrolig fin gjeng som ansetter mennesker som har litt tøft med å komme inn i arbeidslivet, og ofte så viser det seg at det gir enormt gode resultater, og de som jobber da, de får en ekstrem mestringsfølelse og setter veldig pris på jobben og gjør en dritbra jobb. Så Vertifix, hvis du trenger en anleggsheis, eller hvis du trenger en jobb, så tar du kontakt med de gutta der. Yep. Og da er vi på en av våre aller siste sponsorer, nest siste. Det er lett på .net, som dere ser her. Yeah. Og dem gjør at du kommer ganske lett på nett. Hvis du driver for eksempel en bedrift, lyst på nettsider, lett på .net, da får du en pakke som du betaler månedlig for, og ikke noe sånn oppstartsdritt på 30 000 spenn som de andre har. Da. Mm. Så det er bare å gå inn der og få en god side som er informativ. Det koster ingenting å lage seg heller, det er med i den der lille månedsprisen, og han har proffe designere som sitter og lager fete, fete hjemmesider. Helt enig. Og da er jo siste appen vår, siste appen som vi har som sponsor, og dette er første gang vi har en app som sponsor, men det er jo egentlig ikke en sponsor heller. For dette her du tenker er, på Reminder. Ja, dette er en kompis av oss som har begynt å lage en app. Ja. Og sånn kort og gærlig, her ser dere en kvittering.
Det er så fort gjort å miste kvitteringer. Det er det. Og det gjør vi jo alle. Jeg tar bilder av kvitteringene. Yes. Og så ender jeg opp med å prøve å tenke, faen, hvilken dato har jeg kjøpte den tingen da? Og så må jeg gå inn i Google Fotos, og så må jeg bla og bla og bla, finne den datoen. Mm. 2 timer senere så finner jeg kvitteringen. Yes, der fikk jeg bytte av vara. Men med reminders kan du legge inn alle kvitteringene dine. Mm-hmm. Og da kan du se, altså da er det kjempeenkelt å sortere dem og gå inn på riktig kvittering. Vi har jo mange i løpet av et år. Det har vi. Og da ligger alle der. Ja. Her ser jeg din kvittering for en flashlight Stoya Destroyer. Og jenta mi. Den kjøpte du den 31.1.2020. Det gjorde jeg. Og det som er litt ordentlig med det er at inne på Reminder-appen så har du jo også en rubrikk som heter vedlikehold. Ja. Og en del av produktene vi kjøper krever vedlikehold. Gressklippere krever vedlikehold. Flashlighten krever vedlikehold. Ja, for den må jo smøres inn med silikon. Den skal smøres og pulses. Ellers så blir den tørr og sprekker, og du har jo sprekt mange flashlighter før. Jeg har slitet ut flashlight, ja. Og hvis du ikke husker vedlikeholdet, så kommer den til å sprekke. Mm. Da trenger du kvitteringa. Kvitteringa finner du inne på kvitteringene på Reminder. Ja. Og hva skal jeg si? Notification om at nå må du smøre flashlighten, det får du automatisk på mobiltelefonen din når du har Reminder-appen inne. Yep, og så har du en annen genial mulighet, og det er sånn som jeg har gjort, for at du må jo legge inn bilder som kan bevise at det er din, så jeg har lagt inn bilder selvfølgelig av kvitteringa. Den ser vi her. Den ser du der. Og jeg har selvsagt også avbildet flashlighten, sånn at når jeg skal klage på den, så kan folk se det omtalte produktet, at det ikke er noe tull og tøys. Jeg har faktisk den flashlighten. Ja, her ser vi du sleike på din egen flashlight. Det ble litt mye grafisk info. Jeg koser litt med jenta mi bare. Uff, nå tror jeg vi kanskje mister hele YouTube-kanalen vår, men sånn er det. I hvert fall, gå inn, finn Reminder på Play Store og App Store, og overalt du finner apper, rett og slett. Yay. Det er en kompis av oss, Magnus, som er en av gutta bak den appen, og det er en fantastisk app. Vi har begynt å bruke den allerede. Den er gratis nå. Yes. Kan hende han kommer til å koste noe etter hvert, så gå inn og skaff den fort som faen. Ja, du. Ellers så tygger Kåre Are forhuden. Mm. Det er meg og Kristoffer Skjæve. Tygger han også på forhuden? Ja, har du ikke sett de 7 dødssyndere? Nei. Han omskjert seg jo, og så tok han forhuden sin, og så skulle han bruke den som ring, og tørka han, og så dro ned på stranda, og grillet forhuden, og spiste den. Ganske bra, da. Ja, Kristoffer Skjæve er en legende. Ja, det er noe som du kunne gjort med forhuden til noen som sitter på penis. Så dere er nesten litt like der. Men nå skal vi slutte å snakke om forhuder og peniser, så skal vi snakke om hva man skal gjøre for å overleve når dommedagen kommer. Og som vi sa, det er bare snakk om tid. Og nå kommer tiden etter introen. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Mannegruppa. Yes, velkommen tilbake til mannegruppa Ottar podcast etter en lang og vond intro med forhudsprat og Det er faen meg sykt hva vi kommer inn på, Kai. Det er så mye ulovligheter på den starten her, at det er vel ikke lenge før studio blir stormet, så får vi nabocellene til Aron Jansen begge to. Men det hadde vært jævla gøy. Vi alle kjenner jo Aron Jansen. Ja. Han er en fin fyr. Men i dag så er det ikke Aron som sitter her, det er Jo Jonsen. Velkommen til deg, Jo. Takk, takk. Du har jo vært der en gang før også, du. Det har jeg. Men nå er det litt annerledes. Forrige gang så var du her for å prate litt om musikk, men du har jo mange baller i lufta. Jeg har mange baller, ja. Du har mange baller, du har i hvert fall 2, men de er vel ikke i lufta akkurat nå, håper jeg. Å, jo da. Jeg lukta det var noe i lufta. Ja, ikke sant. Det lukta litt pung i rommet når du kom inn. Men du kan jo en ting eller to om doomsday prepping. Ja. Jobber med en bok i disse tider også. Hva er det som har gjort at du har liksom begynt å tenke i de baner på dommedag og sånt da? Vet du hva? Helt ærlig så var det at jeg så et amerikansk TV-program som heter Doomsday Preppers. Mm. Og i utgangspunktet så er det stein gærne jævlig liksom, som... Jeg vet ikke helt om det er liksom produksjonslinja deres, at de har satt en standard for programmet, da, hvor alle sammen må si hvorfor de tror ting skal gå til helvete. Men de har veldig spesifikke
tanker da, om hva som skal gå gærent, ja. Og så er de ofte veldig ekstreme, og det gjør jo god TV da, de velger kanskje ikke de mest hverdagslige prepperne blant oss. Uansett, jeg så på det fordi jeg syntes det var morsomt, men så gikk det opp for meg etter hvert at det er egentlig ingenting som vedrører prepping som ikke jeg synes er dritkult da. For det første så handler det om å kunne komme seg til helvete ut, så ting som snøskuter og kanor står jo litt sentralt i det bildet der. Så handler det kanskje om å kunne forsvare seg og sitt, og da er det jo ting som pangpanger og kampsport og alt sånt noe, for de mer ekstreme, det er sånn som gjerne blir sensurert ut litt da, fra preppergruppene generelt, for at det er sånn man ikke skal snakke om på Facebook og så videre, ikke sant? Så handler det om preservering av mat og friluftsliv og, ikke sant, kunnskap generelt. Og det gikk opp for meg det at, vet du hva, alt det her er manneting egentlig, skikkelig mannegruppe alt der, altså hvem er det som ikke synes det er gøyalt med en for å skyte med pistol eller være ute på snøskuter eller være på fisketur på fjellet og så videre og så videre. Det er dritfett. Ja, og for meg som da i tillegg er matnørd da og synes at det er dødskult å ha skutt mitt eget rådyr og speka det rådyrlåret liksom, eller det var ingenting der da som ikke jeg synes var spennende, og da var det jævla logisk på en måte at det selvfølgelig skal dedikere litt tid til prepping. Ja, kult. Ja, det er jo helt rått. Altså, jo mer jeg tenker på tema prepping, altså i starten så tenkte jeg liksom at man er rar som tenker at jorda kanskje går til helvete. Men jo mer jeg tenker på det i forhold til liksom de situasjonene vi har i verden, bare med covid da. Altså, det er jo alvorlig nok det, men hvis du hadde tatt av covid og så bytta det ut med spanskesyken, som vi hadde her i verden for 102 år tilbake. Svartedauen. Eller svartedauen, for å ta det enda villere. Så begynner man å snakke om prepping. Altså, ja. Hvis korona hadde vært 10 ganger verre, så måtte vi alle preppa. Ja, men la meg stoppe deg litt der da. For at dere inviterte meg hit for doomsday prepping. Og saken er at prepping, det er ikke bare doomsday prepping, og det er der det er viktig for meg. Jeg er på et mye lavere nivå. Helt ærlig så tenker jeg ikke at jorda kommer til å gå under med det første. Men du preppa i dag da, når du tok på deg klær. Du forutså at det kanskje kunne bli litt kaldt uten, og at du kanskje fikk litt sånn rare blikk av og til, sånn som sist gang du løp rundt naken her nede på Fyrstikk-torget, ikke sant? Ja, det var mye greier. Ja, så man unngår situasjoner. Du tok på deg klokke, så vet du at du kanskje rekker dit du skal i tide og holder avtalen din, ikke sant? Og så ser man fin ut. Ja, ikke sant? Ja. Ikke minst. Og det er, altså, folk prepper, de bare vet ikke, og de har lagt seg på en lav linje. De har kjøpt forsikring på bilen sin, på huset sitt, skiftet kanskje hvis de er ordentlige batteri i brandvarsleren sin, og kjøpte et nytt brandslokningsapparat, så ikke det som sto der når de kjøpte huset 25 år gammelt er nytt, ikke sant? Ja. Alt dette her er prepping, men det tenker ikke folk på. Når de hører ordet prepping, hvis de vet hva det innebærer i det hele tatt, så ser de for seg zombieapokalypsen da. Og det er helt fair det, men som du nevnte innledningsvis, jeg driver og skriver en bok nå. Det er et par fine bøker ute på temaet, uten at jeg skal promotere noen av konkurrentene mine. Men jeg holder på med en bok nå som heter Fra papirkutt til zombieapokalypse, faktisk. Fordi jeg mener at alt fra å ha plaster i skuffen da, til unga dine når de får skrubbsår på kneet, til det å forberede seg på de mest gærne scenariene, det er en del av prepping. Så får du velge selv hvor du ligger på den skalaen, men ved å bli bevisstgjort på tema, så kan du faktisk finne ut da, hvor mye du ønsker å legge i det, og hvor det blir helt feil å si hvor bekymret du er, for at det er en av fordommene jeg møter da, som prepper, det er liksom, går du rundt og er redd hele tiden du da? Det er jo helt feil. Tvert imot, jeg er så godt forberedt at jeg tar det helt med ro i hverdagen. Ja, jeg kommer til å stille så jævla mye bedre enn deg den dagen det går gærent. Ja. Og du kommer til å være misunnelig da. Og da handler det ikke om den dagen jeg kommer med mitt funky, flashy, jævla nye samuraisverd når zombiene kommer og tar over. Men det handler kanskje om når jeg og du sitter i en fjellovergang da, fra Træna til Vestlandet. Nå vet ikke jeg hvor Træna ligger, så det er ikke sikkert at jeg er i nærheten av Vestlandet. Men, og da plutselig er kolonnekjøring, og første bilen i kolonna stopper, og det er brøytekanter på 4 meter på hver side, og det er pisskaldt. Så er jeg ulltepper. Jeg har noe til å starte bålen med, og noe til å fyre opp i min bil, og du sitter i bilen bak og ser jævla dum ut da, mens kona og ungene dine fryser, og lurer på om dere kan komme og varme dere rundt mitt lærbål. Ikke sant? Altså, det er der det ligger da, at du må finne skalaen på en måte for hva du holder på med hverdagen. Og i den boka mi nå, dere nevnte jo innledningsvis dette her med å ha litt lister og sånn. Jeg skal ikke sende deg liste, alle listene står i boka. Det er sånne ting som man faktisk tenker på å ha
bilsyke tablett i bilen din, sånn at når unga dine spyr, og du er en halvtime hjemmefra, og du liksom, ja, du kunne ha motvirket det, og bare hindret en døv situasjon, og det er det det handler om, å være best mulig rustet for de mest aktuelle situasjonene i ditt hode og i realiteten. Mm. Så hvis du kjører du mye tur med unger som er bilsjuke, ja, da kjøper du den bilsjuketabletten. Hvis du i tillegg er dritbekymret for zombieapokalypse, så kjøper du det samuraisverdet, da, så kan du lese det kapitlet om zombieapokalypse i boka, ikke sant? Men igjen, det, jeg hadde en opplevelse for mange, mange år siden. Det var faktisk før E18 vi har i dag, fra Oslo nedover til Vestfold kom. Da var mine brødre var veldig, veldig små. Hadde vært på besøk hos meg i Asker, og så var det kjempekø der hvor veien tidligere gikk inn ved Sande. Så vi sto over den lange linjen fra Drammen mot Sandlærsson. Det var dritvarmt ute. Og det hadde jo ikke vært stopp på veien tidligere. Så jeg hadde ikke med meg noe ekstra vann, ingenting i bilen. Og vi satt der og svetta og holdt på så jævlig. Og det var helt umulig å snu og sånne ting. Og da gikk det faktisk noen og delte ut is og brus langs veien og væske langs veien. Og så var det selvfølgelig tomt rett før de kom til bilen vår. Men etter den opplevelsen der sånn, det husker jeg den gangen, så tenkte jeg at fuck. Når jeg uansett skal ut og kjøre, jeg skal alltid ha med meg veske i bilen. Så hvis jeg skal ut på en tur som er lengre enn fra hjemmefra og ned til byen, liksom, så sørger jeg alltid for enten en flaske med ja, enten brus, da, eller altså en halvannen liter, eller jeg har alltid en eller to vannflasker hvis jeg skal ut på lengre tur. Jeg har alltid med meg i bilen da, for da vet jeg at ok, skulle noe skje, skal jeg over Haukeli, så har jeg alltid med meg godt med drikke, og jeg har alltid med meg en jervenduk. Sånn at jeg skulle, la oss si du består stående i kolonnekjøring, la oss si du, bilen stopper et eller annet, og det er, du er innesnødd, ja, det første du må i hvert fall ha, er i hvert fall væske og varme. Det første... Ja, jeg har også med meg ullteppe på når jeg skal over fjellet. Mm. For at plutselig så stopper bilen din, og alle som har vært på fjellet en dag eller to, vet at mobildekning og fjell går ikke hånd i hanske. Altså. Det kan jeg si deg med en gang. Så du, man går rundt på i byen med telefonen sin og tror at den er der overalt. Jeg ringer 911, jeg bruker 911-appen. Prøv å bruke 911-appen på Hardangervidda. Se hvordan det funker for deg, liksom. Men jeg har aldri tenkt på det som prepping på en måte, da. Ikke sant? Men det er jo, det er som du sier, det er jo bare det å være forberedt i hverdagen. Ja, og det er det det handler om. Altså det det handler om er å forutse sine mulige situasjoner. Mm. Hva gjør du, og hva gjør du hvis? Ikke sant? Og det handler ikke om å være bekymret eller hysterisk for noe som helst. Det handler om å være litt grann smart og faktisk komme ut av en situasjon på en bedre måte. Så for å gå, bruke boka egentlig som oppskrift for den samtalen her, da, så begynner det faktisk med det som jeg sa nå. Det gjør folk bevisst på at, oi shit, ja, jeg prepper faktisk, jeg, uten at jeg, det er bare for at jeg ligger på en lavterskelprepping, da, og ting som er logisk, ting som er sosialt akseptert. Men det jeg mener er at det første du burde gjøre, det er på en måte å kartlegge og planlegge litt. Du må tenke gjennom. Altså, bor jeg rett ved Glomma, hvor det har vært flom nå de siste 20 årene, ikke sant? Bor jeg i Finnmark, hvor det er pisskaldt om vinteren? Bor jeg på Vestlandet, hvor det er mye ekstremvær og storm og orkaner, og at jeg kanskje burde sørge for litt ekstra sikring på drivhuset mitt, ikke sant? Eller kjører jeg ofte opp på vinterfjellet, og så har jeg ikke en dritt i bilen min. Og det er der det begynner. Så får du til å eskalere det opp til hvilke konspirasjonsteorier og dommedagsscenarier du ønsker. Mm. Og tilbake til det jeg sa innledningsvis da. Jeg forbereder meg jo på dommedagsscenarier med min vanlige fritidsaktivitet og hobby, ikke sant? Jeg synes det er artig å dra ut i skogen, og for hver gang jeg drar ut i skogen med en sekk på ryggen, så lærer jeg noe nytt. Mm. Den der, den trenger ikke jeg. Kniven min gjør den samme nytta som den saga eller øksa. Du sparer noen kilo på ryggen. Ja. Du får satt på kartet hvor mye du klarer å bære med deg, da, før du må begynne å ta pauser. For det er ingenting som er så dritig ut som å bære for mye. Og skjønne at det, ja, du kunne vært over det fjellet og ned på andre siden i dalen hos mormor da, i løpet av dagen, hvis du bare hadde tatt med deg en matpakke og litt å drikke. Men du skulle være så jævlig forutseende da, at du hadde med deg alt du eide og hadde i friluftsboden din, ikke sant? Ja. Men du klarer jo faen ikke å bære det mer enn en kilometer fra huset, så sitter du der og så har du fått hjerteattakk da, for at du faen ikke klarer å bære. Du skjønner? Ja, jeg også er jo, altså vi alle tre her er jo litt friluftsmennesker, og jeg merker i forhold til doomsday prepping, så tror jeg det er en sykt bra inngang, altså
hvis jeg tar med de 2-3 tingene jeg har med på telttur, bare fort og gærlig hvis verden hadde eksplodert, da, så hadde jeg vært ganske good to go. Altså. Ja. På grunn av inni det du overlever med en helg på Hardangervidda, vil du sannsynligvis overleve på en helg i Hjertåsskogen i Sandefjord også. Ja. Men der har vi noe av det dere snakket om innledningsvis da. Du sa at du hadde en sekk i bilen, ikke sant? Det er det som i prepping-miljø blir kalt du har noe som man kaller en everyday carry-ting. Altså noe som du har med deg overalt, som kan hjelpe deg ut av ganske mange situasjoner, men som er lett og lite. Så har du det som heter en bug-out bag, ikke sant? Det er en sekk som du har liggende klar, fordi det tar jævlig lang tid faktisk å pakke sekken, hvis du plutselig har blitt ringt opp av en kompis som sier, hei, skal vi ta oss en tur ut i skogen i dag og drikke litt whisky og henge opp en hengekøye, eller? Så plutselig så går det en time da, for du har pakket sekken. Det tar lang tid, det vet alle. Ja. Ja, det er jo da faktisk, hvis du har unger og kone i tillegg, liksom, det å ha ferdig pakka en liten sekk med noe av det mest essensielle, det kan være kjempefint. Da plutselig er du førstemann i køen, du, i stedet for å være sistemann, så fikk du det vannet da, når du sto nede på E18 der, fordi du dro litt før alle de andre. Og så har vi også forskjellen da på det som kalles å bug out og bug in, altså enten om du skal komme deg til helvete vekk fra der hvor du er, og jeg kan gjerne ut i villmarka, ikke sant, eller om du skal holde deg hjemme. Og der føler jeg at en av de viktigste skillene går, for det første så handler det jo om hva som skjer. Det er klart at det kommer en tsunami mot huset ditt, og du har strandzonehus på bungalowen din på Pattaya, da, så er det kanskje på tide å bare stikke til helvete i stedet for å prøve å gjemme deg i kjelleren. Ja, ja. Veldig sant. Ja, mens i andre situasjoner så er det kanskje bedre å gjemme seg og holde seg inndørs, ikke sant? For eksempel hvis det skulle være en atom... Krig? Ja, atomulykke er mer sannsynlig kanskje da. Sikkert det. Hvis du da har en kjeller hvor du klarer å få tettet igjen ventilasjon og sånt, og heller holde deg inne der til det er overstått, så hadde jo det vært mye bedre. Og uansett, når ting går til helvete, så tror jeg folk, de tenker at de skal ut i skogen, men det er de færreste av som er, både har kunnskapen til og er skikket til, og ikke minst i landet vårt med den naturen vi har og det klima vi har, at det er smart å dra ut i skogen. Jeg tror ikke folk helt forstår hvor farlig det er å leve ut i skogen over en lengre periode når det er kaldt, og det er greit hvis du er litt soldat, ikke sant, og kanskje bare er deg du har å passe på. Jeg tror du kommer til å gå ned noen kilo etter en måneds tid, da. Men, skal du ha med deg to unger og et spedbarn, og det er vinterstid i Norge, veldig ofte da så lønner det seg nok å holde seg hjemme framfor å tenke at ok gutta, vi tar bug out baggen og så løper vi til skogs med hengekøya mi. Ja, når du ikke står sant? Der med spedbarnet ditt og kona di slutter å produsere melk på grunn av stresshormoner og sånt, hva skal du gjøre da? Farsmelk er ikke løsningen der, liksom. Du skjønner hva jeg mener, du må finne på noe smart. Det er ikke lett, altså. Og det er som du sier, det her med å leve i naturen. Jeg er jo veldig noe, vi er litt friluftsmenneske, men det er så veldig mange ting å tenke på også hvis du skal være i naturen over tid. For du har jo, altså bare hygiene er viktig. Veldig viktig å kunne og vite noe om personlig hygiene, også på vinterstid for eksempel. Bare for å ta det fort og gærlig, hvis bare fordyper oss i den, da, for det er jo som du sier jævlig viktig, og jeg vet at i militær også, så legger det mye vekt på hygiene. Ja, og det er liksom sånn som, jeg hadde et sånt fast ritual for gutta mine når jeg var befal i militæret. Jeg sørget for at de tok alltid stelle, altså hygienestelle, tok dem før de gikk og la seg, for eksempel barbere seg, sånn at du har, hvis du skal på med gassmaske, så sitter den rundt, da, du kan ikke ha kjempeskjegg da, ikke sant? Fordi da må du ha egen maske, jeg har det på jobben på asbestmaske. For da blir du på en måte ikke, da blir du ikke tett rundt for gassen og sånt, for det sier vi gjennom skjegget. Men det også bare pass på at du tar den barberingen, og vasken av kroppen, den tar du på kvelden før du legger deg, fordi at du har et naturlig fettlag i huden, og det beskytter mot kulde. Hvis du gjør det 3 minutter før du skal ut og kanskje stå vakt da i 25-30 minus, så er du mye mer utsatt for frostskader. Ja, sånne små, enkle ting å tenke på, veldig viktig. Men visste du at Lars Monsen og sånn, han vasker jo ikke fiseringen og kukken og sånn. Nå bare går jeg rett på sak og får alle til å sette kaffen i vrangstrupen. Jeg vet at mange hører på dette her tidlig på morgenen, og nå spruter kaffen utover hele lastebilen og alt, men det er jo mange måter det kan gå gærlig på. Men når du vasker deg for mye, så vasker du av dette fettlaget som du forteller om, og er du Lars Monsen på vei gjennom Kanada da, så kan det være forskjellen at du faktisk fryser ihjel. Så da er spørsmålet, jeg ser Lars Monsen brenne bokseren sin og sånn etter en måned, så det er jo tydelig at han ikke har byttet bokser, og kanskje ikke vasket seg så jævla godt, men
jeg forstår at tannpuss er viktig, for får du en infeksjon i tanna, så er det liv og død i en krig, ikke sant? Alle som har hatt ordentlig vondt i tanna, vi vet at det hadde du hadde ikke klart å finne mat til kona di og unga dine hvis du hadde ordentlig tannverk. Det går ikke, så enkelt er det. Den sterkeste smertestillende funker ikke mot det, ikke sant? Så du må ha tannhygiene, men når det gjelder å dusje og vaske og gå i elva og vaske seg sånn, er det lurt eller er det ikke lurt? Vet du hva? Akkurat den delen har jeg ikke tenkt så jævlig nøye på. Nei. Jeg er helt enig i at hygiene er dritviktig. Små sår kan bli så infisert at du dør. Ja. Og det å vaske seg generelt, altså, la oss si bare forskjellen på menneskelig psykologi da. Jeg kommer gående over fjellet og ting har gått virkelig til helvete, og overlords har bare allerede tatt over store deler av verdensbefolkningen, og vi prøver å gjemme oss i kriker og kroker, og så kommer jeg og banker på gården din da, på østsida, etter at jeg har gått gjennom skaven i 3 døgn. Hvis jeg stinker som bare faen da, ser ut som jeg har sovet som en hobo i 2 måneder, så blir jeg faktisk ikke like godt mottatt. Jeg kommer ikke inn da til meg, uansett om det er apokalypse. Da. Altså, nei, er, ikke sant? Da må du vaske deg i den der trauen på utsiden før du kommer inn. Ja, men hvorfor, så som Lars Monsen, når han ikke vasker seg, tar han en risiko da i Kanada? Jeg tror at Lars Monsen, han for det første, han er vanvittig dreven, så han vet hva han driver med. Men jeg kan garantere deg at hvis det skulle skje noen ting ute med han i naturen, mm-hmm, så ville han ville vaske seg, han ville da stelt med sår og alt mulig sånne ting. Det, selvfølgelig, altså, sårstell og det viktigste. Men han har garantert en eller annen viss form for hygienekontroll, fordi at hvis du er, når du blir skittnet hvert, plutselig så kan du dra på deg sykdommer. Jeg har ikke noe tro på at han neglisjerer hygiene, det tror jeg ikke. Nei, men det som er at han er sånn i 40 minus i Kanada, altså han bare vrenger seg ullbuksa for å vaske seg med vann da, det kan jo være skjebnesvangert. Ja, hvis at, men du, altså, når vi da gjorde det stedet på kvelden, så det fordrer jo, altså du har et varmt sted å sitte, Kai. Du sitter ikke ute i 40 minus og bruker vann på kroppen, da er du inne i et telt med varme. Ja, jeg mener jeg hørte et sted at han ikke vasket seg på grunn av det fettlaget da. Ja, men det fettlaget som, når det opparbeides igjen etter en liten tid, og derfor jeg alltid, sånn som hvis du da skulle barbere deg litt i løpet av uka, ja, så gjorde du det på kvelden, sånn at det får bygge seg opp litt igjen. Ja, ja, selvfølgelig med gassmasker og ting som skal seale, så er jeg helt 100% enig. Men skulle gjerne hatt Monsen her nesten til å prate. Det hadde vært dritkult å ha med Monsen her. Altså. Jeg vet at det er så mye diskusjoner rundt det her. Jeg hadde nok ikke vasket meg clean ned med såpe hvis det var 20-30 minus ute. Nei, men det er ikke det vi prater om. Eller. Vi prater om et lite hygienestell, Kai. Ja, en liten kattevask. Ja, du tar ikke rumpevasken i fossen. Nei, du tar ikke rumpevasken i fossen i 40 minus. Nei, det er litt den jeg skulle fram til. Jeg er litt usikker da. Du hadde spilt fiseren i fossen? Nei, altså saken er den at jeg vil ikke si det er prepperelatert egentlig, men nå er jeg isbadet siste uka, ja. Og det å være forberedt på kaldt vann og forstå at sine egne begrensninger, hvor går på en måte grensa før du må varme deg opp, da, før du virkelig får indre organsvikt av hypotermi og sånn, det gjør jo at du faktisk klarer å vaske deg da, hvis du er ute om vinteren og skal, ja. Ja, jeg tenker sånn, selve vasken er jeg ikke så bekymret for man overlever den, men jeg tenker sånn, når du vasker av deg det fettlaget, det er den jeg må skrive inn til en eller annen vitenskapsmann. Ja, jeg skulle gjerne hatt noe vitenskapelig bak den der fettlagforskningen der. Ja, for jeg vet at den underbuksa til Lars Monsen, den brant, altså jeg vet at det som er så sykt, at Trine Rein kommer på besøk, Trine Rein, og så er Lars Monsen så møkkete. Altså, det var litt ordspill. Ja, men hun kom jo på besøk. Det var jo ikke så bra vits, men det er samme. Hun kom på besøk. Det som er en bra vits er at hun kom på besøk når han hadde vært ute i skaven i 1 år, eller noe sånt nå, da han skulle feire bursdagen sin. Og du kan tenke, da kom jo hun nesten nydusja og fin og barbert og alt mulig. Og så har Lars Monsen vært 1 år, og kanskje bytte, han brant en underbukse i måneden, tror jeg. For du kan ikke bytte underbukse hver dag, du kan ikke vaske den i fossen hver dag. Det er ikke alltid så lett å tørke ting. Jeg vet at du kan gjøre det i soveposen, men det er ikke alltid så lett å bytte bokser hver dag i skaven. Det er det jeg skal frem til. Og da kommer du inn, feirer bursdagen hans med han, når du ikke har sett hverandre på et år. Det må jo bli noe hanky der. Tenk deg hvor møkkete han er. Vi snakker Lars Monsen, liksom. Det der må jo være, hun må jo virkelig elske en, skjønner du hva jeg mener? Ja. Hvorfor forteller jeg om dette her egentlig? Ja, det lurer jeg altså på. Men jeg tror liksom sånn, i hvert fall for lytternes stil, så tenker jeg, når vi først er inne på prepping, så tenker jeg, ja, vi må ta utgangspunkt i, ikke det som vi pratet om, med hverdagsprepping, men
vi får ta dommedagsscenariene. Et eller annet dommedagsscenario, i hvert fall et scenario hvor ting går ordentlig til helvete. Altså hvis vi skal preppe for en ekstrem situasjon, hvor vi på en måte mister grunnleggende funksjoner som strøm, vann, offentlig kommunikasjon, alt ramler ned. Altså vi har... La oss tenke litt på det da. For min del så er det sånn, jeg er ikke kjempebekymret for at hypnokalkunene skal komme flyvende i de store romskipene sine og ta over jorda i morgen. Jeg er ikke dritnervøs for zombieapokalypsen heller, selv om jeg ser meg rundt innimellom og tenker at det er ganske nært forestående. Det kan skje. Saken er den at hvis du legger sammen risikoene for alt som kan gå gærent, og tenker det at, ok, motorstopp, møter zombieapokalypse, møter alien invasion, møter artificial intelligence, tar over jorda, biologisk eksperiment gone wrong, og så videre. Kim Jong-sun. Ja, brekt bein i slalombakken, og så videre, ikke sant? Så begynner det å bli en prosent for at ting kan gå gærent, som er så stor at, ja, det er greit. Ja. Lønner seg å ha en huskeliste. Eller i hvert fall... har gjort noen små grep da. Og en av tingene som jeg anbefaler, som er veldig sånn dagsaktuelt, det er egentlig det å melde seg inn i noen Facebook-grupper og sånt. Vi har kjempefine grupper her i Norge. Jeg har gjort det, ja. Bugout Norge, Preppers Norge, ikke sant? Det er forskjellige prepper-grupper. Der kan du få veldig mye billig, og det letteste du kan ha med deg, det er kunnskap. Ikke sant? Du har lært ting, du har tenkt ting, du har fått satt ting litt grann i perspektiv. Og det å da ta det som sagt som er mest dagsaktuelt da, det kan jo være fint. Og når du da nevner forskjellige ting som dommedagsscenarier og sånt nå, jeg holder faktisk på med en annen bok også, hvor jeg ønsket å skrive en thriller. Og når jeg gjorde det, så gikk jeg først inn og liksom tenkte, hva er definisjonen av en thriller egentlig? Og det handler om at ett eller flere mennesker blir kastet ut av sin vanlige, hverdagslige ting og blir stilt overfor en eller annen form for katastrofe, om det er krig eller videre. Ja. Og så satte jeg meg ned og tenkte, ok, hva er det som er kule scenarier, og hva er aktuelt å skrive om? Og en ting jeg ramlet over da, det var romvær. I Norge så har vi noe som heter Norske Sikkerhetsbyrå eller noe sånt, noe DSB. Det de gjør, det er å faktisk gjøre risikoanalyser på vegne av landet vårt, da, og sette opp hvilke ting er det som vi kan bli stilt overfor av kriser som er aktuelle, og hvor stor sannsynlighet er det, og hva slags skadeomfang vil det få, og hvordan kan vi motarbeide det. En av de tingene de har med i sin risikoanalyse, det er det som heter romvær, det som du nevnte tidligere om solstormer. EMP-er også. Ja, de har også et punkt som handler om... strømrasjonering og langvarige strømstopp. Og der gjør de da en sånn en fiktiv på en måte, hvor de tenker, ser for seg at det skulle skje da, og så prøver de å tenke hva går galt og hvor gærent går det. Og jeg synes de er kjempeflinke. De tenker mye bra, men akkurat når det kommer til strømstopp, der synes jeg de har feilet totalt. De har nemlig blant annet laget et par sånne lister over samfunnsfunksjoner og samfunnstjenester, som de mener at det er essensielt å opprettholde i enhver krisesituasjon. Når jeg satt og så på de, så tenkte jeg bare uten strøm, så var det knapt en av dem som kunne opprettholdes. Det er snakk om ting som da for eksempel ekom, ikke sant? Kommunikasjon, glem det. Det er leveranser, ikke sant? Altså lastebiler og logistikk. Du har ikke, det er elektrisk drevne pumper på bensinstasjoner. Det er elektrisk drevne pumper i vannforsyningen vår. Det er greit at sykehus og sånt nå har nødaggregater og sånt nå, men hvor ofte får de tilsyn? Hvor lenge holder drivstoffet? Hvis du da i tillegg ikke kan få levert nytt drivstoff, for at pumpene på bensinstasjonen fungerer ikke, bilen kommer ikke, og så videre. Og ikke minst bare det med dieseldyr og sånt. Jeg jobbet i dieselbransjen tidligere og holdt på med pumping og rensing av dieseltanker og sånt nå. Det har ikke en evig levetid, noe av det som er der, og ja, kanskje de klarer å holde det gående en uke da. Men hva skjer da? Ikke sant? Som dere nevnte tidligere, dette her om folk som ligger på life support og så videre, bare skulle det ha skjedd nå da, at vi hadde fått en måneds eller to ukers stopp i strøm. Hvordan hadde det gått med vaksinering, blodprøver, ikke sant? Alle disse respiratorene. Så når det kommer til strøm,
så er egentlig bare, jeg tenker, da går det til helvete fort. Mm. Vi er kjølevarer i dagligvare, dårlig etter en 4 dagers tid, frysevarer, ikke sant? Også dårlig etter noen få dager. I ekvator, for eksempel. Ja. En ting er i Norge hvor du kan putte det i bakhagen på sommeren, og så er det 10 grader, liksom. Men prøv å putte noe i bakhagen i Afrika, da kommer en løve og tar den maten din med en gang, da. Det er derfor, det er på grunn av de tingene du beskriver nå. For jeg har liksom, jeg har alltid, i hvert fall de siste 10-15 årene, så har jeg alltid hatt noen ting som jeg alltid har for hånden hjemme. Mm. Det ene er at jeg har en sekk som fungerer både som en sånn liten sånn tursekk. Mm. Der har jeg noen helt sånne ting som jeg mener er essensielt for at jeg skal kunne klare meg og familien min. Dildo og sånn? Ja, selvfølgelig. Flashlight, det er jo det er sånn. Ja, okay. Det er i hvert fall for, la oss si en... Jeg kunne sikkert fint klart å holde meg mye lenger, men det er i hvert fall, jeg vet at jeg kommer til å klare meg minst en uke. Gjerne 2. Der har jeg liksom som, jeg har et fullt skift med undertøy og sokker. Vent. Vi kan ta det vi gjør. Jeg hørte på en podcast før vi kom hit også. Mm. Og da hørte jeg om prepping, og da hadde alle sånne lister, og det er jo selvfølgelig viktig å være forberedt med liste, så vi kjører rett og slett hver vår sånn liste. Men det som hadde vært fett, for å gjøre det litt vanskeligere, for alle kan jo bare nevne en helt shitload med ting som du aldri hadde fått plass til i en bag, men la oss si at du skal ta de 5 aller viktigste tingene for deg hvis du skulle pakke av 5. Klarer du deg på å sparke daddy? Mm. Daddy boy? Ja, en kjempekatastrofe. Jeg må ut av huset, jeg må stikke av og sørge for meg og mine nærmeste. Mm-hmm. Da har jeg sekken min. Der har jeg da et set med tørt skift. Ja. Jeg regner med at jeg kan få lov til å kle på meg på vei til å ha på meg klær. Egentlig klær trenger du ikke å ta som de 5 tinga. Okay. Altså alle, okay. Altså det at du taper deg noe klær, det har du på deg, eller... I hvert fall, altså drit i klærne, bare ta utenom klærne. Våpen. Ja, 5 ting du skal ha i sekken din. Sekken din skal du få lov til å ha med deg. Ja, da vil jeg ha med våpen. Våpen er nummer 1, ja. Nummer 1. Det er for å kunne være trygg. Vi er for eksempel, mest sannsynlig så blir det Ragnarok, altså folk går bananas, blir redde av alt mulig. Ha et våpen til å forsvare meg og mine med, men også kunne jakte mat med. Mm-hmm. Jeg vil ha hatt med litt vann. Altså noen flasker med vann som jeg har med for å kunne klare meg det første døgnet, rasjonere det vannet. Jeg ville hatt med bittelitt rann av den maten jeg alltid har stående, altså sånne, jeg har sånne naturposer, og så har jeg litt hermetikk. Mm. Nå er vi oppe i 3 ting. Ja. Jeg ville hatt med meg leddermannen min, og så ville jeg hatt med meg tev. Ja, tev forstår jeg da. Jeg har 30 meter med skikkelig sterk, tynn nylontev som er... Det er testet for ganske mange kilo, og det kan hjelpe meg i veldig, veldig mange henseender. Helt enig. Har du en top 5 fab-liste du også, Jo? Altså, jeg kan være jævla døv da, og si det at det kommer veldig an på hva slags krisesituasjon jeg har stilt overfor. Selv sagt. I utgangspunktet så synes jeg det han nevner er kjempebra. I tillegg så vil jeg uten tvil hatt med meg et eller annet til å gjøre opp ild med. Ja. For det å kunne få varme og det å kunne koke vann og lage mat og så videre, det er kjempeviktig. Jeg tror jeg da driter i hermetikken, for den er tung, men de frysetørre matvarene og realturmaten din som du hadde der, det høres veldig bra ut. Det er lett og greit å ha med seg, ikke sant? Jeg har for øvrig alltid en sånn der stål flintår liggende i sekken. Ja, ikke sant? Jeg hadde 5 ting. Men vet du hva? Selv det, altså, det er noe med det at folk skal være, med en gang de hører om de har laget ild, så er de tilbake på sånn der pinnelaging og lager bowl drills og sånt nå. Kjempekult det, hvis du kan det, men jeg elsker å se på sånne friluftsprogrammer, overlevelsesprogrammer, og det er overraskende hvor mange av de gutta da, som har laget 200 bowl hjemme i sitt klima, og så videre, rundt de treartene de er kjent med, som blir flyttet et annet sted, og plutselig så regner det litt, og så er det jævlig vanskelig å få opp bålet. Så det er lov med en lighter. Helt ærlig, jeg jukser ofte å ha med et par desiliter med tennvæske da, når jeg skal ut og tenne bål om kvelden og sånt nå, for da er det det er noe å jukse. Hvit paraffin, ja. Det er sikkert ikke lov i det hele tatt, og jeg skal ikke si det høyt. Det er apokalypse, det er lov. Da brenner det. Jeg har hatt bål i fullt regnvær, og alle bare, hvordan har du fått bål i fullt regnvær? Jeg bare, vet du ikke. Ja, samfunnsstrukturen har bytt sammen, Kai. Det er fullstendig apokalypse. Alt er lov. Alt er lov. Ja. For å ta det som du snakket om våpen, da. Mm. Altså, det er jo sånn veldig fyfy tema i alle Facebook-grupper og sånt nå, fordi okay. at
Det er som du sa til å begynne med, luftgevær med utgangshastighet på 400 pluss meter i sekunde og sånt nå, ja, fungerer veldig fint til å drepe dyr, men du skal ikke si det som jeger i Norge, for at som jeger i Norge så skal du holde viltloven og jaktlover og sånt nå, ikke sant, og overholde de reglene som er, ja, og prøver du å snakke om noe som handler om våpen og selvforsvar på Facebook, så er den gruppa fort stengt, ikke sant, så det er sånn som blir slått hardt ned på og blir fjernet. Yes. Men, er ikke det en naturlig ting å prate om, altså hvis det først kommer en apokalypse, altså det ligger ordet, det er apokalypse, alt har gått til skogen. Ja, du må huske på det at Facebook er ikke et offentlig forum, det er en eid plattform, ikke sant, hvor de får lov til å sette grensene for hva som er greit å si og ikke si. Så oss imellom, og når vi sitter her og ingen kan stenge ned podcasten, ja, så er det lov til å si akkurat hva du vil. Når det er sagt, så er det et par ting der også som jeg synes er litt sånn, ja, i mange av disse prepper-gruppene så ser jeg ofte det at det er noen som er i mine øyne naive da, når det kommer til menneskelige psykologien og det samspillet de ser for seg. Det er mange som tenker at, ja, men jeg bor på landet, her er det få, jeg kjenner alle naboene mine, vi er glad i hverandre, vi hadde støttet hverandre. Det har de sikkert rett i. Og så er det noen som tenker at folk flest er gode, og nordmenn er så dugnad sin retta, og så videre, så vi også støtter hverandre, så kommer vi oss gjennom. Jeg gjorde en del sånn research mens jeg begynte å skrive boka mi. Og noe av det jeg gjorde var jo å spørre vanlige oppgående privatpersoner som ikke er strafferettslig dømt for voldsepisoder og sånt, ikke sant? Lagde noen scenarier for dem da, han spurte, ok, la oss nå si at du og ungene dine har ikke spist på 2 uker, du har igjen litt grann av mat liksom, og det kommer noen og ønsker å få halvparten. De spør pent, de har også barn. Gir du det fra deg? Ikke sant? Så begynner folk å tenke litt, ikke sant? Noen, akkurat, ikke sant? Ja, noen vil dele litt, ok. Ja, fy faen, den er vanskelig. Så kommer det en annen en da, og han skal ta dritten inn. Han spør ikke pent engang, liksom. Ja. Hvordan hadde du, hvor langt hadde du gått for å forsvare da? Og så neste spørsmål da. Ok, la oss si at det holder ikke med at de skal ha maten. De har tenkt til å voldta kona di og ta med seg ungene dine for at de skal jobbe for dem, eller hva som helst da. Mm. Hvor setter du grensa nå? 100% av de jeg har snakket med sier at de ville gått til ekstremvold og ville ha drept hvis de hadde muligheten, de folka som prøvde å ta kona og ungene deres, ja, og ville ha forsvart seg med nevene da, hvis noen prøvde å ta maten deres. Da snakker vi om de vanlige oppgående borgerne som har jobb og ikke er strafferettslig dømt. Mm. Så, så tenker du på de som faktisk lever av utnytte folk til daglig, da, og som flyr rundt og gjør et liv av skamme gamlinger og voldta unger og Gud veit, sett grenser hvor du vil. De koser seg den dagen det ikke er strøm ute, og du ikke kan ringe til politiet, og når de er ferdige med å lute og ødela og gjøre det som skal gjøres i storbyen, så kommer de ut på bondelandet til deg. Det er et spørsmål om tid, ikke sant? Ja, akkurat det. Så det å være så naiv at man tenker at ja, men vi er så snille mot hverandre, det går til det punktet hvor folk begynner å bli desperate, og det er noen fra dag 1 som kommer til å tenke, nå er det julaften. Ja. Ikke sant? Det er veldig kult at du tar opp akkurat det der sånn, det der med mindsetet. På vei hit i dag så hørte jeg på en podcast som Kai tipset meg om. Det er riktig. Og han startet liksom hele Doomsday Preppinga med første punktet hans, det er mindset. Altså det er det, når ting først går åt skogen. Bytt fra hvordan det var når du hadde dugnad i barnehagen i forrige år til å skjønne at nå er du i en krigszone. Det er akkurat det. Det er du kan ikke være den samme joviale fyren i gata da. Da må du plutselig gå på helt andre enkle ting, altså, der er overlevelse. Det betyr ikke at vi skal alle sammen bli slemme mot andre. Vi skal selvfølgelig ha med menneskeligheten vår, men vi er nødt til, man må ta forhåndsregler. Mm. Og vi ser jo det se på krisesituasjoner rundt om i verden. Ja, mennesker hjelper hverandre i kriser, men det vi ikke prater så mye om, er at akkurat det du tar opp nå, mennesker går til de ekstreme handlinger for å beskytte seg og sine rundt seg. Og det er alltid noen som prøver å utnytte en kjip situasjon til å gjøre det bedre for seg selv, som ikke i utgangspunktet var overleid til mennesker. Så mindset er en viktig ting, og det er derfor man trenger å være forberedt. Mm. Mm. Når du snakker om å være forberedt, jeg har forberedt meg litt, ja også. Jeg har egentlig gjort litt research på denne episoden her. Mm. For at vi tok jo en sånn topp 5-liste her nå nettopp, ikke sant? Og veldig mye av det her går igjen, ikke sant? Vi tar jo Leatherman kanskje, det er en veldig smart ting. Våpen, da skaffer du deg mat med våpen. Tennstål sier jo nesten alle, for at da får du fyr. Og uansett om det er fyrstikker eller tennstål, det er fyr viktig, ikke sant? Mm. Men jeg har tenkt på et par ting til også, som jeg synes er veldig smart, eller jeg synes at jeg var veldig smart når jeg fant ut. For det er mye regler, ikke sant? Vi snakket om at du kan ikke skyte dyr med luftvåpen, for det er ikke lov i Norge. Det er masse regler da, som farger oss i hverdagen vår. Mm.
Og det sekundet det er en ordentlig dommedag, så må det første man må gjøre er å gi slipp på veldig mange av de reglene. Mm. Og for eksempel å ikke kunne skyte et dyr med luftpistol, det er jo rett ut av vinduet da, selvfølgelig, eller pil og bue, ikke sant? Men en ting jeg har tenkt på, som er en jævla smart måte å skaffe mat på, er å ha et par meter med fiskegarn, og så bare rett og slett bare blokkere hele bekken. Da får du bra med fisk, skjønner du hva jeg mener? Du kan ikke få fisk om du blokkerer en bekk eller en elv liksom, med garn. Det er liksom den ting jeg tenkte på. Det er ikke så vanskelig å lage akkurat det du prater om nå, ut fra tingene du har naturen med. Så du snakket om at du hadde tau? Mm. Med litt enkel knuteteknikk så klarer du å lage deg et garn med masker hvor en fisk passer inn i, ikke sant? Mm. Eller rett og slett ha et garn klart. Det er jo prepping vi snakker om. Det er jo prepping, da skaffe seg et biltemagarn til 100 kroner, putte det i sekken din. Plutselig så har du mat i resten av livet ditt, da. Mens en gønner krever jo vedlikehold. Mm. Et våpen krever ammunisjon, olje. Hvis du får sand i det eller vann i det, så er det fucked up, liksom. Får du vann eller sand i fiskegarnet ditt, så er det bare å tørke det opp og riste det litt, så får du fisk igjen med det, ikke sant? Så jeg tenker fiskegarn må jo være optimale i Norge som vi har så mye fisk. Mm. En annen ting jeg har også tenkt på, som du får kjøpe på XXL og sånn, det er et sånn filter som du kan drikke gjennom, som sorterer 99,9% av alle bakterier ut. Mm. Så du kan rett og slett drikke av doskåla mens noen har dritig uten å bli syk. Altså, det, nå bare setter jeg det på spissen. Men det kan ja, bli så med... Hvis jeg skulle gjort en terroraksjon mot et land, så hadde jeg forpestet drikkevannet. Altså, det hadde gjort så sinnssykt enorme infrastrukturelle skader at det, hadde ikke, det kunne du fløsje ut et land med. Men med det filteret da, så tar du det aller meste utenom de verste kjemikalene. Så at, la oss si at du er på fjellet, da dødde dyr oppe i bekken. Du blir syk om du drikker det vannet uten det filteret, men med det filteret så er du good to go da. Så det er også en sånn doomsday-ting jeg har tenkt på som mange ikke nevner da, det er det vannfiltret da. Og så selvfølgelig er jo, alle nevner jo gassmasker da, men det kommer jo an på hvor ille ting er, og igjen så må man jo evaluere hver eneste situasjon før man kanskje gjør en pakkeliste, men pakkelista bør jo være satt opp før det begynner da. Har du en sånn skikkelig shitload av en pakkeliste og sekk klar til det smeller liksom, til, altså da snakker jeg ikke om å preppe til hytteturen hvor du kanskje trenger et ullpledd, men når alt hit the fan, og la oss si at det kommer en sånn der EMP, og det brenner i trærne og rundt hele huset ditt, du sitter bare i kjelleren med grunnmuren din igjen, er du forberedt? Vet du hva, jeg skiller mellom det jeg ser på som ekstrem prepping og vanlig prepping. Mm. Når du nevner fiskegarn da, så tenker jeg at hvis ikke du interesserer deg for fiske, hvis du ikke har tenkt å praktisere og teste ut det fiskegarnet og se liksom floker og bruksmetoder og hva som fungerer og ikke fungerer, for at du interesserer deg ikke for fisking, da er det kanskje bortkastet penger. Ja. Du kan bidra på de måtene, altså det handler om å identifisere kunnskapene og egenskapene til både deg selv og de rundt deg. Da. Mm. Så det å ha et fiskegarn, hvis du faen ikke vet hva en fisk er omtrent, det er bare dumt. Og når det kommer til disse ekstreme tingene, da, så snakker vi også der større økonomiske investeringer. Mm. En ordentlig skuddsikker vest koster jo lett tusenlapper oppover, ikke sant? Ja. Og det er sånne ting jeg selv forbeholder når jeg har en ekstra krone på kontoen og har lyst til å le litt. Da. Så jeg må jo ærlig innrømme at jeg har skuddsikker vest. Okay, ja. Jeg har ikke giddet å kjøpt gassmaske, fordi at hvis ikke jeg har til hele familien, så ser jeg ikke helt poenget i det. Hvordan redder jeg de rundt meg på en måte? Ok, kanskje jeg klarer å kjøre bilen ut av det området da. Mm. Men enten så må ungene og allting ha det, eller så er det litt meningsløst. Ja, og hvis du skal ha noe, så må du ha military grade, da, som faktisk står imot ordentlige ting. Og for å ta det da tilbake igjen, så for meg så er ikke det jeg ønsker å snakke om ofte når jeg snakker om prepping, for dette her er for, det er egentlig bortkastet penger. Hvis alle nordmenn skulle begynne å bestille seg klasse 3 skuddsikre vester fra Kina, så flytter vi bare hele nasjonalproduktet vårt over dit da, så har de alle penger våre, og så sitter vi her og ser dumme ut med hver vår vest. Ja, altså finansierer og så kommer det ingen og skyter det. Da finansierer vi apokalypsen også. Ja. Gir du den penger, så blir det invasjon. Og for å ta det tilbake igjen til dette med vår åpen også. Altså, der også handler det jo om situasjoner i utgangspunktet. Fakta er at jeg har våpen fordi jeg synes det er morsomt med jakt. Jeg synes det er kult å jakte. Selvfølgelig så tenker jeg at det skulle komme ut en desperado inn i huset mitt, liksom, så jeg klarer å få tak i hagla mi, så jeg er veldig glad for det. Og der må du også huske på, når vi snakker om dette her, hva som er lov og ikke lov. I Norge så har du lov til å handle i nødrett. Mhm.
du har lov til å skyte en person hvis han prøver å skyte deg. Du har lov til å faktisk ta livet av et lam opp i fjellet hvis du tror du holder på å sulte ihjel. Mm. Men det er jo ikke det du skal gjøre i hverdagssituasjoner. Og hvis du som privatperson virkelig ta jegerprøven, søker om våpentillatelse og sitter og venter på at jorda skal gå under, og nå skal du forsvare deg, og så kommer, så kommer russerne og skal invadere oss, da, så kan jeg love deg at du dør. Altså, uansett hvis det er en krigssituasjon, så har du folk som er så mye bedre rustet enn deg. Jeg har kjøpt meg en sånn termosikt og sånt, for at det er kult å bruke når du jakter i Sverige, det blir vel ulovlig i Norge nå, men hadde jeg kommet med det, jeg trodde jeg skulle forsvare meg mot en fiendtlig angrepstropp militært. Nei, så de har bedre utstyr, de har bedre kunnskap, de hadde knertet meg på 2 sekunder og utryddet hele det amatørteamet jeg hadde omgitt meg med sånne der halvveis gategangstre som jeg kjente fra ungdomsskolen, og, ikke sant? Det er bare å glemme det. Så ja, du kan kanskje redde din familie ut av en døv situasjon, men i hovedsak så kjøper du deg våpen for å kunne jakte. For å overleve. Igjen så handler det om å ha økonomien til det, handler om å ha interessen for å bruke det. Jeg ble jo jeger og nylig, og det er ingenting som jeg har fått så i trynet som mitt inntrykk av jakt. Alle de som er liksom mot jakt og sånn, for det første så har de ikke forstått alle de positive tingene jakta gjør for miljøet rundt oss. At når vi skyter en rev, så er det ikke for at ha-ha når jeg har skutt en rev, men du redder akkurat de tre fuglebestandene, det området som er svartelista, og som reven spiser eggene til. Yes. Reven koser seg i vårt miljø, og den blir ikke redd av mennesker, og den spiser av søpla, og den klarer seg. Det er det ikke alle andre dyrearter som gjør. Skal ikke jeg bli helt sånn jaktentusiast der? Ja, det er veldig viktig. Viktig ting med tanke på situasjonen vi er i dag, for når dyra blir så nærgående, husk på at reven bærer med seg også sykdommer og, sånt, og de kommer tettere og tettere på oss, det kan overføres til oss mennesker. Så er det også noe med bestandkontroll, ikke sant? Fordi at hvis en bestand blir kjempestor, så, altså, og dette er jo dette er reven dreper jo rådyr og fugler og heihå, hvis ikke du da tar noe av reven og holder bestanden på et ok nivå, sånn at den kan samspille med rådyr for eksempel og fugler, så ble plutselig alle fuglene utrydda, alle rådyra utrydda, fordi at noen skulle være motstandere av jakt og si at ja, men naturen styrer seg selv. En annen ting er jo at det kommer jo alltid når bestanden blir stor nok, så vil det komme pest i en flokk. Ja, eller lakselus. Da dør kanskje 70-80% av bestanden. Og så plutselig så har du en dyreart som er trua. Men har du tenkt på hvorfor det finnes jo jævla mange rev til tider, noen år, selvfølgelig forskjell fra år til år, og veldig mange elg til tider. Mye mer elg enn andre ting, siden vi har jakt på så mye elg i Norge. Da. Men jeg tror veldig mye av at vi har noen dyr som bare det blir for mange av, er jo på grunn av vi har fjernet ulven, som er et av topppredatordyrene i vår fauna til vanlig. Altså det er jo ikke den nå lenger i vår fauna, for de er jo russiske, de ulvene vi har nå, men vi har jo hatt en jævlig bra ulvebestand for noen 100 år tilbake, og når den ble utryddet da, så endte vi opp med alt for mye elger, vi endte opp med alt for mye andre dyr, og når det blir for mye av en ting, så blir hele balansen feil, så vi har jo allerede fucka den balansen, så man kan ikke si at det er naturen klarer det selv. Vi har allerede bomma der, vi har allerede utryddet en del dyr. De har jo rett i akkurat det, at ja, det jevner seg litt ut. Altså blir det veldig, veldig lite av noe, så veldig ofte så er det da, nå blir det lite rev, så blir det mye hare, og så blir det plutselig mye rev igjen, for da har reven mye å spise. Men saken er at vi har skapt et ganske kjørt økosystem da i utgangspunktet, og for å da prøve å skape et mangfold, og at alle skal få trivsel, så er jo faktisk jegere ute og gjør en fin jobb. Men nå sporer vi jo helt av fra det som egentlig er tema, men... Ja, men det å ha litt jaktkunnskap det var det jeg skulle fram til faktisk. Jeg trodde jeg skulle gå ut og skyte ting hver jævla dag. Resultatet var at jeg satt i skogen alene og så på gresset gro i månedsvis uten å ha skutt en jævla dritt. Det krever masse kunnskap. Selv om du er kjempeflink, så er det ikke bare å gå ut i skogen og skyte noe. Du kommer til å gå mye sulten hvis det hadde vært den eneste måten din, og ikke det var en Rema 1000 nede på hjørnet da. Og det er jo mange ganger når jeg har vært på jakt, så ender jeg opp med at det kommer kanskje vilt inn i nærheten der jeg er. Og så skyter jeg ikke. Nei. Nettopp bare fordi at det er, for det første er fantastisk. Du har ikke trygt skudd eller... Ikke trygt skudd, eller bare skuet er så flott at det, damn, det der vil jeg bare se på. Men en av de andre fine tingene også med at jeg jakter, er jo at jeg har lært litt om det å slakte, det å tilberede mat. Altså de aller fleste da går jo så, ja, apokalypsen kommer, folk har lyst på kjøtt. Majoriteten av norske befolkninger da vet jo pokkerne ikke engang hvordan kjøttet blir laget. Nei. Ikke sant? Men jeg vet hvordan jeg skal vomme ut et dyr, jeg vet hvordan jeg skal
flåde, jeg vet hvordan jeg skal partere det opp, hvordan jeg skal bruke biten av dyret da, sånn at du kan bruke det mest mulig, hvordan kan vi i hvert fall preparere til litt vis et skinne hvis du trenger noe klær til varme for eksempel. Det er veldig mange sånne ting du lærer når du jakter, som gjør at du også er bedre rustet igjen i en veldig prekær og ekstrem situasjon. Så egentlig så burde man ta jaktprøven som en slags prepping-fase? Jeg skriver jo for et nettmagasin som heter Friluftsgleder, og der har jeg skrevet en artikkel faktisk om hvorfor jeg mener alle burde ta jegerprøven. Mm. Om du er motstander av jakt, så kan du i hvert fall få noe perspektiv på hvilke positive ting jegere gjør i naturen. Og jeg personlig, jeg husker, jeg fikk med kona mi på det. Hun var ikke interessert. Hun gjorde det for at jeg frontet det som en ting som vi skulle gjøre sammen, som en hyggelig ting da. Mm. Hun kom ut derfra og mente at det var det kuleste kurset hun hadde gått på. Og begge vi to var enige at per dags dato da, så hadde ingen av skutt noe enda. Og jeg var ikke sikker på om jeg hadde det i meg engang. Jeg tenkte, hvis jeg ser en Bambi siktet mitt, klarer jeg å trekke av, ikke sant? Men uansett så tenkte vi at, vet du hva, det kurset var verdt det om jeg så aldri skyter et dyr i hele mitt liv, fordi det har endret måten jeg ser på naturen, jeg ser på spor, jeg hører på fugler, jeg koser meg så mye mer og får så mye mer ut av å være ute og se natur skjer rundt meg. Jegere setter pris på natur mer enn mange av disse byboerne som hater på jakt. Og så sitter de der, og så sitter de, og så hater de. Så de liksom, sier de, men jegere går og skyter dyr, det faller meg ikke inn. Ok, men du går og kjøper gris i butikken som er vokst opp inn i en jævla lova, aldri har sett frihet. Tror du servelaten ble født i kjøleskapet, liksom? Altså, all maten du eter, eller i hvert fall hvis du ikke er veggis, da, så er den drept, og hvis du er veggis, vet du hva? Den ble faktisk drept, den planta du spiste også. Ja, og forfedrene dine, grunnen til at du lever, er for at de spiste litt kjøtt. Og uansett, ta jegerprøven, og så kan du komme tilbake da. Hvis du er både veggis og har tatt jegerprøven, da kan vi ha en diskusjon på et ordentlig nivå på en måte. Men hvis du bare sitter der som en sånn veganer og ikke har skjønt en dritt, og ikke kan noe om jakt og ikke forstår noen ting, jeg visste ikke selv det. Hvorfor går vi på revjakt? Du skal ikke spise rev. Sånne ting som det. Det er så mange aha-opplevelser du får da. Mm. De menneskene jeg har møtt som faktisk har aller størst respekt for dyreliv, det er faktisk jegere. Mm. Ja, men har du... Men nå sporer vi dønn av igjen her sånn. Poenget er det at de har kunnet jakte litt grann, veldig bra i en situasjon når ting går til helsike. Yes. Eller det å kunne fiske litt grann. Eller fiske litt grann. Ja, når vi jeg skal ta en ting bare fort og gærlig. Jeg mener det burde vært akkurat som et jaktsertifikat. Jeg mener det burde vært det på fisking også, jeg. Og nå høres jeg superdum ut, for i gamle dager så kunne jeg bare fylle en pose med fisk og gå hjem og steike den, så var alt bra liksom. Men hvis alle mann som går ut og fisker sjøret nå fyller en pose med små sjøretter... eller tar rådet ditt og setter garn i alle sjøene og benkler de ser. Ja, vet du hva? Jeg kan si da 100% sikkert at da er ikke mer sjøret igjen i løpet av 4-5 år. Det er det ikke. Og det er så sårbart, og det samme gjelder villaksen. Gå på NRK, søk på villaksens vandring, så ser dere hvor utrytningstrua disse dyra er. I løpet av 50 år så er det liksom... Det er kanskje 20% igjen av hva vi hadde for 50 år siden. Ja. Og det er mye på grunn av oss. Vi fucker det til. Vi kan ikke skylle på drivhuseffekten. Det er oss. Mm. Så vi burde hatt et sertifikat der også. Men vi skal ikke dypt inn på det, for at det var bare en avsporing. Godt poeng. Ja. Men andre ting som vi absolutt bør kunne? Nei, altså, det er sånn, skal vi snakke om det som er morsomt, eller skal vi snakke om det som er seriøst, liksom? Som sagt, begge deler, tenker jeg. Da tenker jeg at det første du gjør, det er risikovurdering. Skjønn hvor du er, skjønn hvilke farer er det som truer. Bor du og har en hytte på Sørlandet hvor det er masse skogbranner om sommeren, eller bor du på Vestlandet, som sagt, hvor det er orkaner, forbered deg på det som er aktuelt for din del. Og jeg føler meg ofte som en hyklere på en måte da, når det kommer til prepping, fordi jeg i tillegg er en adrenalin junkie. Jeg liker å oppsøke situasjoner hvor kanskje livet mitt står i fare og synes det er gøy å appellerende fjellvegger og gjøre ting som er litt på grensen da. Og det er jo ikke å være sikker. Men igjen, jeg er ikke prepper fordi jeg er bekymret. Jeg er det for at hvorfor ikke nå? Jeg synes at innholdet er såpass morsomt og givende. Og igjen tilbake til dette her om at kunnskap er det letteste du kan bære med deg. Jeg har blitt en kursjunkie da. Du nevnte noe Gartner-greier på introen her liksom. Gartnergrossisten.no. Jeg har tatt to kurs på Gartnerskolen de siste to årene. Det var om hvordan trærne har det om vinteren og plantebekjæring, og den siste var brosteinlegging, liksom. Så det har ikke så mye med prepping å gjøre, men jeg liker å lære ting. Jeg har tatt kurs i lammepartering, jeg har vært på ostemakeri, jeg har tatt spekematkurs. Jeg synes alt dette her er dritspennende. Jeg har tatt pil og bue-kurs, jeg, når du nevnte pil og bue og jakte med det. Det er jo en...
Jeg mener jo det at når det gjelder sånn hvis alt går til helvete og doomsday prepping er tema liksom, så vil du jo på en måte ha en ting som du kan tenne. Vi snakket om lighter i sted da, men hvis du skal overleve litt mer enn et år, så funker jo ikke lighteren så jævla mye mer enn en uke eller to hvis du skal fyre opp alt. Så da er det liksom det å klare å finne bål i resten av ditt liv, for det er ikke sikkert doomsdayen varer i 14 dager, det kan hende at det var den dagen som var den siste dagen vi hadde elektrisitet i hele verden, og det er derfor jeg snakker om pil og bue. Det er en, altså du trenger ikke ammo der, du spikker her pilene, ikke sant? Og du lager jo denne tauet som Kåre har 50 meter av. Du kan lage mange bur med 50 meter tau, og en pinne liksom. Fiskegarn også er jo sånn der, hvis du ikke, du kan ikke tro at du har en fiskestang i, hvis du har en fiskestang i garasjen, og den skal være doomsday preppa, og du får tyskerne etter deg, og du løper med den, jeg skal love deg, den knekker første fjellskrenten du skal opp, men med garn, du klarer ikke å knekke garnet, ikke sant? Så det er derfor jeg liksom tenker sånn der, når det gjelder sånn der overlevelse shit. Hva holder lenge? Ja, for du må ikke tro når dommedagen kommer, så er det ikke sikkert den varer en uke, så kommer Erna Solberg ridende på en hest og redder deg. Det som kommer til å skje hvis det blir en dommedag, er at det kommer til å ta mange hundre år å bygge opp sivilisasjonen igjen, så du må være klar for at dette her er en ting som varer jævla lenge, og da funker det ikke å ta med seg dunsoveposen din ut. For den kommer ikke, det kommer til å gå høl på den første uka, så flyr du dun overalt, og så har du ikke mer av teip til å teipe det, og så er det fucked! Men derfor så har jeg også en sånn... Ullteppe! I huet mitt da, så har jeg gått gjennom en sånn her greie hvis at noe skulle skje. Ja. Det er derfor jeg har den der baggen min, som jeg kan ta med, og så har jeg på en måte ting lett tilgjengelig, så jeg har til kidsa mine. Og våpen, så kan jeg skaffe meg mat, og litt sånne rasjoner for å klare meg de første dagene. Men jeg har også en plan etter de første dagene. Ja. Og mitt første mål, det er selvfølgelig også... Ok, alt går til helvete, sikkert ok. Kan jeg overleve i det miljøet jeg er i nå? Forutsatt at jeg kan det... Så er aller første min greie, det er også bare å få oversikt over situasjonen. Nummer to, det er å begynne å leite etter et sted hvor jeg kan oppholde meg over tid. Mm. Med beskyttelse. Ja, altså aldri opprettholde en eller annen form for regularitet og ha en fast base. Så sant ikke det er krig og folk er ute for å drepe deg, så er det noe med det å overleve situasjonen, og da trenger du som oftest et sted du kan oppholde deg, hvor du har beskyttelse for vær og vind. Og du har også muligheten til å kunne søke ly, for eksempel gjemme deg for dyr, alt mulig sånne ting. Vann. Og et sted da, som er i dag i nær tilknytning, eller hvor jeg lett kan gå for å få tak i vann, og hvor jeg også lett kan i hvert fall komme til et område hvor jeg kan da jakte mat, og ha som, eller også som en base for å dra ut, for eksempel på reide, for å leite etter ting da, for å også kunne leve på. Ok, nå må jeg avbryte, for det er to ting jeg kan ikke glemme. Det ene er det du nevner om riding, for å ta tilbake igjen til det som jeg nevnte i sted, om at jeg synes folk er naive når det kommer til medmenneskeligheten i en kjip situasjon. Igjen, på det her Doomsday Preppers-programmet i USA, så var det jo i hvert fall en gruppering som sto frem og sa at det vi har ikke tenkt til å preppe. Det vi prepper på er hvordan vi skal rane deg. Ikke sant? De hadde en gruppe de, som de hadde samlet med våpen, og målet deres var å stikke og rane alle andre som hadde noe. Altså, kult å stå frem på TV og si det rett ut. Liksom. Det er sikkert jævlig populære på foreldremøter neste helg. Liksom. Men det er veldig smart da, i overlevelsessituasjonen. Ja, er det egentlig det? Det er stadig noen i grupper også, på Facebook og sånt nå, når noen sier at ja, jeg har gjort sånn, så bare kult, jeg kommer og tar deg, ja. Ikke sant? Så det eksisterer. En annen ting som jeg kom på mens dere pratet her, var det du sa om sånne life straws og sånt, noe filtre. Det er klart at vannfiltrering går det an å kjøpe, men for det første så er i utgangspunktet vi velsignet med god tilgang på godt drikkevann da. Jeg har drikket fra mange fjellbekker uten å bli forpestet en dag. Ja, vi er heldige. Selv om det sikkert er døft den dagen det ligger et lemme når råtner rett oppi der. Eller Jan Kåre bæsjer oppstrøms liksom. Ja, ikke sant? Men det filterrøret du kjøper deg der, jeg har faktisk et sånt jeg også. Ja. Men det har en viss levetid og x antall liter som kan gå inn for det filtret er tett. 100 liter. Jeg ville mye heller hatt med et eller annet å koke vann i. Så har du plutselig den kaffekjela der da, den holder i årevis når du brenner høl i den. Eagle-bollpanna til XXL. Yes. Ja, du får noen som er litt større også, så slipper du å koke fire. Ja. Uansett, jeg ville også tenkt sånn som du gjør om dette her med langsiktige ting, men
uansett da, så kommer jeg tilbake til at jeg tror aldri jeg kommer til å oppleve dommedag, så de ekstreme dommedagsscenariene, det er ikke egentlig det jeg forbereder meg på i hovedsak, altså. Ja. Det er som er morsomt å prate om, det er det som er morsomt å prate om, helt klart, og derfor jeg spør også, ikke sant? Altså, det er klart at den dagen vampyrsyborgene kommer flyvende da, og plutselig suger livskiten ut av batteriet på den elbilen din, og pannelampa di, så står du plutselig på E18 mellom Rygge og Moss da, og så ser det jævla dum ut i mørket, liksom. Men ja, jeg har jo Tesla, så det er som dunker, og du bare fyrer rett på, vet du. Ja, men, nei, men det er ikke så aktuelt at de kommer helt enda. Det er det ikke, men også bare en liten sånn tankegreie da. Jeg har, det er liksom sånn litt, hva heter det for noe, det er liksom sånn der litt artig tanke jeg har. Veldig mange har sett Walking Dead da. Mm. Den zombie-apokalypse-filmen. Serien. Jeg har på en måte sett for meg et scenario da. La oss si det kommer en zombie-apokalypse. La være seg et kjempevirus. Nå har vi jo et kjempestort virus som har sluppet ut i verden, ja, da. Riktig nok ikke farlig, sånn som folk mener, som jeg mener at det ikke er så spesielt farlig, men la oss si det hadde vært kjempefarlig da. Vi får en apokalypse, det slipper ut i verden. Ok, hele verden har gått av skogen. Mm. Litt av poenget mitt er det at jeg har satt frem en plan hvordan jeg vil håndtere det. Mm. Ja, og den er veldig detaljert. Mm. Frem til hvor første ting jeg gjør de første dagene, for å sikre meg, sikre de jeg er glad i. Men det innebærer også at jeg da aktivt vil oppsøke mennesker som jeg møter på min vei, for å skape en flokk, sånn at vi står sterkere sammen. Og jeg har også steder hvor jeg har tenkt å gå inn og ta over, det har jeg klart i hodet, for å da skape en trygg... Det er slottet, ikke sant? Ja, det er slottet. Ja. Nei, men ja, altså, jeg har tenkt ut en del sånne ting i mitt nærområde, for å måtte være forberedt. Ok, og så ser jeg også at nei, jeg har ingen tro på at det kommer en zombie-akopalypse. Akopalypse. Men det at, man har, det at jeg har tenkt gjennom disse tingene er sånn, så tenker jeg at okay, det meste annet som kommer vil være kanskje mildere av en eller annen form. Mm. Da har man i hvert fall tankesettet med seg. Jeg har en eller annen form for plan i hodet mitt. Det gjør meg i hvert fall bedre rustet til å handle hvis en eller annen ekstrem situasjon inntreffer. Ja. Men la oss si, ja, for mye av dette her er jo å se inni glasskula, ikke sant? Se hva som kommer. Mm. Og vi alle er vel enige om at flyvende vampyrer, det kommer ikke. Og zombie-akapalypse, det er vel heller ganske urealistisk. Men for å være føre var, så kan det være lurt å kanskje forutsi hva er det som kan komme. Og vi alle er vel enige om at en krig kommer til å komme en eller annen gang. Det er snakk om tid. Hva er det vi kan forvente av scenarier som er realistiske? Igjen da, så henviser til DSB sine sikkerhetsanalyser, så tenker jeg jo personlig, så ville jeg tenkt cyberangrep som en veldig, veldig aktuell ting. Det skjer hele tiden. Det skjer mye av, det var jo det skjer det mye av, ja. Og det er ikke så ille her som det er mange andre steder, men det har vært eksempler på at togbanen for eksempel har blitt satt ut, eller at strømmen har blitt tatt ned av cyberangrep. Da kan du tenke deg, hvis tyskerne hadde hatt den muligheten i 9. april i 1940, når kongefamilien prøvde å flykte med toget oppover til Lillestrøm, hvis de da hadde hatt muligheten til å gå inn der og stoppe hele toglinja, så hadde jo kongen vært tatt dag 1, i stedet for at han fikk lov til å løpe rundt som en gærning oppover vidden i Midt-Norge, ikke sant? Ja, nei, jeg synes du er veldig inne på noe når du nevner dette her med mennesker. Fordi at bortsett fra kunnskap, så føler jeg mennesker er kjempeviktig. Altså det å omgi seg med gode og trygge folk, og jeg tror også veldig mange feilberegner sin egen empati da, når det kommer til dette her med å planlegge. Du tenker at du skal ta med deg unga dine og kona di og stikke til skogs, men så er det det at, men kona di er glad i venninna si, og hun har to unger som bor i naboblokka, og så har du besteforeldrene, og så bor du noen andre besteforeldre der, og så er planen din egentlig feilet litt allerede. Så det å faktisk huke tak i de menneskene som du vet er ordentlige folk der rundt deg, det er jo en viktig ting uansett i livet, og det er mye bedre å omgi seg med gode mennesker enn egentlig å omgi seg med en hev med våpen. Du sier jo at du er del av forsvaret, da vet du, hvis du skulle bare opprettholde parametre da rundt en hytta di ute i skogen der, ikke sant? Også, jeg er ikke del av forsvaret nå, jeg har vært i forsvaret. Ja, ikke sant? Og da er det sånn, Hvis om du er der med kona og ungene dine, skal du gå og patruljere området og være på nord, sør, øst, vest av den tomta der og være våpen? Jeg klarer ikke alene. Nei, ikke sant? Du må ha folk. Du må være flere. Så jeg tenker at mennesker og kunnskap, det er egentlig det viktigste. Og så ting som passer deg.
Er du glad i å fiske? Fett, bli rå på å fiske da. Ja. Er du glad i å gå på jakt? Bli rå på å gå på jakt. Hvis du ikke liker å spise fisk og dyr, så må du lære deg å plante noen planter og leve i naturen på det grunnlaget. Ja, der er gartnergrossisten.no som gjelder. Ja, ikke sant? Akkurat som det funker når det er kappeløps. Men nei da, men det er jo som du sier da, det er å tilpasse, kanskje gjøre det du er god på når det gjelder å skaffe maten da, eller om du er god til å løpe etter kaniner og ta dem i øret. Hvis du er god til å løpe, så stiller du faktisk jævla bra i mange situasjoner. Ja, ja, ja. Det er bare om du kan løpe etter 10 år uten mat, det er jo en annen sak da. Ja, ofte så holder det at du løper fortere enn kompisen din. Ja, ja, ja. Og så har du alltid folk som kommer med argument, ja, hvorfor skal man på en måte forberede seg eller preppe, og det er, de er så teite og sånt. Og, hva om du dør da, første dagen? Da har du i hvert fall dødd forberedt. Hva er poenget? Poenget er ikke det, altså, dør vi så dør vi. Ja, men spør han personen da, har du husforsikring? Ikke sant? Jo, ja, poenget, kjeft, poenget er bare å være forberedt, så du er bedre forberedt enn alle andre. Og det er de som overlever en apokalyptisk hendelse, som er forberedt, kommer til å klare seg langt bedre enn de som ikke er forberedt. Når korona kom, butikkene er tomme for dasspapir. Ja, jeg kan love deg at det var ikke prepperne som tømte det for dasspapir. Det var ikke. Vi har kjøpt litt ekstra dasspapir hele tiden. Vi har så vi klarer oss et par måneder, for de vet at hvis jeg kan velge, så investerer jeg heller i den enorme utgiften der å kjøpe dopapir for en måned av gangen, sånn at når det er tomt i butikken, så kan jeg smile og tørke meg ræva, mens du går og vasker sånne der bajshonkler i kaldt vann i bekken. Ja. Ikke sant? Det er fantastisk. Altså, noe av det første som ble tømt i norske butikker, det var dopapirer. Ja, ja. Nei, det var ikke liksom, man gikk liksom ikke for sårkitt. Det var dassrull. Akkurat som vi ikke hadde dusj, man kunne spyle fiseren liksom. Jeg kom ned på liksom, jeg kom ned på Kiwin hjemme hos der jeg bor, vet du. Det var null dopapir, det var null havregryn, det var sånne ting. Ja, det var liksom, det var kun fisk igjen da, det viser jo lite, hvor lite nordmenn liker fisk. Å, fy fader ass. Det var bare veggisprodukter igjen, og fisk. Så det sier jo litt om at alle rart, som da snakker om at vi skal kutte ned kjøttproduksjon og sånn. Det er ingen som orker. Det hadde blitt apokalypse hvis vi skulle kutte ned kjøttproduksjon. Folk hadde bare gått bæsjerk i gatene. Bra for som meg, hvis folk blir veganere, så er det mer kjøtt til meg da. Men nei, da, før vi det hele tatt tenker på i oss da, så må vi prate litt grann om kannibalisme da. Ja, er det innenfor? Det er en veldig sånn wishy-washy grense der, føler jeg, så litt utydelige grense. Har du sett filmen Alive, den her flystyrten? Yes. Hvis du hadde vært i den situasjonen, altså, den er så vanskelig den der, hvor langt, altså jeg tror alle kommer dit hvor du spiser et annet menneske hvis du blir sulten nok. Mm. Men vet du hva jeg har hørt? Jeg vet ikke om det er vitenskapelig sant, men jeg har hørt at nesten alle mennesker som blir tvunget til å spise et annet menneske, enten det er av desperasjon eller under tvang eller og så videre, de får ordentlige mentalproblemer av det. Ja, det handler om liksom hvilke forventninger og etiske regler vi er født og oppvokst på. Mm. Men vet du hvem som ikke får reaksjoner på det? Nei. Det er de som faktisk er født inn i stammer og sånt nå, hvor kannibalisme er en del av kulturen. Mm. For der er det ingen som ser negativt på det. Men det er så mye stigma knyttet til det å skulle spise menneskekjøtt, at man tåler ikke. Man kommer til å sitte og skamme seg nesten verre enn om, hvis du bare hadde drept det mennesket. Så folk blir gærne i hodet av å spise mennesker. Forståelig, tenker jeg. Tenkte jeg da, hvis du må spise flere, sånn som en flystyrt, hvor du kanskje du har fortært en stakkar, og så går det løs på menneske nummer to. Altså, til slutt så smaker han litt bedre. Ja, og så er det jeg begynner å like det. Hør på det. Finner du litt timian inne på kjøkkenet der, og så plutselig så bare, ja, faen heller, så var det plutselig helt ok, og så bare, ja, du nærmøkker da. Men tenk deg, sett deg litt på spissen da, tenk deg, hadde du skammet deg mer hvis det smakte jævla digg? Ja. Det tror jeg kanskje har gjort, ja. Det er typ som hvis jeg hadde blitt voldtatt, liksom, og så plutselig så bare fått den mest intense orgasmen jeg noensinne hadde, da. Så jeg fikk den kukken i deg, så hadde jeg liksom sittet der, og så hadde jeg skammet meg litt, og så hadde jeg lengtet litt tilbake til det, og så, ja. Men det blir jo sagt, ja, at en del av disse her soldatene, og sånne spesialsoldater, får opplæring, det at, altså, i hvert fall de prater om det på forhånd, at det skulle bli tatt av krigsfanget, og de voldtar deg som en del av krigføringen, så ikke tro at du er homo, eller at du trenger ikke å skamme deg hvis du får ståpikk underveis, for det er helt naturlige kroppslige reaksjoner. Da. Mm. Det var bare en digresjon. Liten digresjon. Hvorfor har du googlet dette her, Kåre? Han har lært i yrkes medfør. Nei, jeg skjønner ikke hvordan du vet at hvis du blir voldtatt som mann, så får du ereksjon. Hvordan, hva har du da googlet? Nei, det vet jeg ikke om jeg vil se. Du har ikke lyst til å se den loggen min. Nei, det er ganske syke greier. Det er sikkert mye rape og how do men react when they get raped. Og jeg vet ikke hvorfor du søker det. Er det for at du vil bli voldtatt, eller er det for at du vil voldta? Det som forbaus meg, Kai, er at du vet så veldig godt hva man skal søke på, så jeg tror kanskje det er din logg vi burde gå og titte på. Da, det hadde blitt så jævlig ulovlig det. Da måtte du gjennom
VPN-server og alt. Nei, da, den er men veldig skyldig. Det tar med kannibalisme. Det er litt vergepolo og sånn, men... Ja. Jeg så en sånn dokumentar faktisk med de folka som, noen av de folka som var i den situasjonen alive. Mm. Veldig spennende dokumentar. Og han ene der, han klarer ikke å prate om det. Han sitter med, sliter såpass med det de gjorde for å måtte overleve, at det klarte han ikke å prate om. Men da får jeg spørre deg med ting, jo, for du har jo studert litt forskjellige ting, hvordan man forbereder mat, og du har gått kurset på alt. La oss si, dette er selvfølgelig umulig å svare på nå, men bare å lufte tanken rundt deg er jo ganske fucka da. Men la oss si at du har smør, og du har krydder og alt mulig, og så måtte du faktisk tatt et menneske, på grunn av at du har ikke noe annet mat, du er på, la oss si, Grønland, eller en isbre eller noe sånt, for det ikke fantes noe annet enn det mennesket, du måtte spise det liksom. Mm. Hadde du liksom, og så hadde du stekepanne, og du hadde alt du trengte, hadde du liksom tilbrakt det måltidet med smør, og stekt i smør, og altså, salt okay, og pepper. Og... Nå, men på en måte det skipet har seilt da, nå fremstår jeg som den galningen jeg er liksom. Ja. Jeg er et matvrak, og hvis jeg hadde fått lov til å være på det første romskipet da, som landet på Alfa Centauri liksom, og møtte på dyreliv og plantlivet der, så hadde jo børsa mi kommet fram kjapt, og jeg hadde spist det jeg hadde kommet over omtrent, med mindre det fremviste umiddelbare tegn til intelligens da. Så la oss nå si at det er det jeg og du da. Ja. Og det siste du sier er liksom at jo, nå jeg holder ikke til i morgen liksom, du har min tillatelse til å spise meg. Ja. Eller kanskje du til og med bare tente seksuelt på det, vi er ikke i en overlevelsessituasjon engang, men nei, du hadde en sånn det, liksom. Indre fantasi da, seksuell drøm om at noen skulle spise deg mens du så på, så du donerte og fikk en lege til å bare amputere armen din, og så serverte du den til meg. Selvfølgelig hadde jeg tilbredt den. Jeg elsker å lage mat, jeg. Jeg hadde choppet opp noe hvitløk og noe timian og drysset over det. Jeg hadde brunet det kjapt i den panna liksom, og skåret til delikate små stykker med noen sånne delikatessepoteter og noen veldig små løk. Og så hadde jeg servert det til alle rundt meg, så hadde jeg ikke sagt at det var deg vi spiste en gang. Nei, ok da. Nei, det høres jo egentlig jævlig godt ut. Ja, altså, jeg er ganske mør i kinka nå, for nå har det vært korona en stund nå, så jeg tror jeg smakt ganske godt. Jeg har sett på deg mange ganger og tenkt, fy faen. Ja, jeg ser det. Jeg ser det blikket, jeg vet at det er kjøttet du vil ha. Ja, det der tror jeg var liksom kuen til at jeg skal gå og skandere to for lov til å fortsette sammen, gutter. Nå må du ut og onanere, for nå ble jeg for hardt trykk på toeren. Snakk om å spise kjøttet til Roma. Ja, det første, da kjenner jeg at da er det så hardt lem. Uansett egentlig da, altså når vi sitter først og prater om prepping og dommedag og apokalypsen eller pakka, det er faktisk ikke en situasjon som er utenkelig at man kunne komme i. Og vi har jo da, som du sier, med den der, med Alive, den flystyrten, ja. Det er jo faktisk situasjoner som mennesker reelt har kommet opp i. Ja. Hva gjør man den dagen man faktisk står i den situasjonen? Og det er liksom vi har pratet om at hvis det her skjer, så kan vi ikke gå rundt med samme mindseten som vi har i dag. Nei. Det handler ikke om å gå rundt og bekymre seg egentlig. Nei. Det handler om litt grann mentalforberedelser og kanskje noen enkle planer og veldig billige ting som du kan gjøre, for eksempel det å kjøpe jodtabletter da, som det faktisk er anbefalt nå i tilfelle atomulykker. Ja. Må ærlig innrømme at det der er jeg siktet her selv. Jeg har ikke hatt de, jeg tror jeg ikke om det koster 800 kroner eller sånn for en sånn pakke da. Men skulle det da være sånn at en russisk atomubåt som ikke har fått det nødvendige tilsynet plutselig får en atomulykke rett utenfor her, og kan ikke se grens under vann, vet du ikke sant? Så plutselig er det i Oslofjorden da, og titter opp med periskopet og så sier det bom. Ja, ok, da hadde jeg vært der uansett jeg bor på Sætre. Men hadde jeg bodd litt lenger unna da, så hadde det vært kjekt om man kunne spist noe jod og hindre at du var utsatt for stråling på samme måten, ikke sant? Og det er jo bare der det går. Og ikke minst det å bare være litt mentalt forberedt, sånn at jeg må ærlig innrømme at når det kommer pandemier, så sitter jo samtlige preppere hjemme og runker og tenker, nå skjer det, ikke sant? My time to shine! Og du sitter der med armbrøsten sin og pusser den, ikke sant? Og bare, tenk deg at de koset seg med dassrullen når Norge var tom for dopapir. Følte jeg meg bra rik, da satt jeg der og olja samuraisverdet mitt som jeg hadde kjøpt på Wish, ikke sant? Og bare gledet meg til zombiene kom. Og til å begynne med i den pandemien her, så var jeg bekymret. Helt ærlig, altså, vi visste ikke nok enda om hvor dødelig det var, om det kanskje drepte deg etter en måned eller to måneder, og så videre og så videre. Og da, inntil jeg så at liksom, dødsraten er rimelig lav her, så var det ikke stor bekymring. Nei, da var det stor bekymring hos meg. Nå ser jeg det at det er ikke like kritisk, føler jeg da, som det jeg frykta. Men hvis du tenker da tilbake til Svartedauden for eksempel i Norge da, hvor de mener liksom at mellom 60 og 90% av befolkningen i forskjellige deler av landet døde,
Og du sitter der på gården din og bare ser det slutte å ryke fra en etter en pipe nedover i dalen, og til slutt så er det bare deg, ja. Husker jeg leste et eller annet sted hvor det var snakk om at de liksom, først så var det steinstøtter på kirkegården, og så der var han som hogde steinen, og da var det plutselig trekors, for det var bare snekkeren som tok seg av det, og så lå snekkeren der dev, og så var det ingen til å grave ned folk en gang, og så ligger det bare en haug med lik, og du er på den siste gården som det ryker fra. Og du hører banke på døra di, og du har hørt historien om om bankinga før det blir forpestet. Og det også gjør noe med folk, si at du hadde havnet i en situasjon da, hvor alle du kjente deva. Det er bare sånn der, hele slekta di, alle du er glad i, og så møter du en kar der, og så møter du en kar der, men alle dere er jo ødelagt, dere har jo et helt annet syn på livet. Du var kanskje, altså, særlig kristendom, vi var ganske sånn prippende og kristne på den tida. Men jeg tror nok mange fikk stilt noen spørsmålstegn ved troen sin, og plutselig de hadde gjort alt de trodde de skulle gjøre hele livet, så datteren deres på 3 år døde av pesten, og kona døde av pesten, og ingen har gjort noe for å fortjene det. Hvor er Gud? Ja. Så klart det at psykisk i sånne situasjoner, så blir folk annerledes, og det handler om den mindseten da. Det å klare å omstille seg, det å være litt tjukkuda, og det vet man ikke, tror jeg, før man er i sånne situasjoner, hvordan man reagerer da. Folk blir kanskje litt zombier hvis, la oss si at pesten hadde kommet på nytt da, og så lever jeg zombie apocalypse og alt det der, men la oss si at du er den siste mannen på gården, og så er du tom for mat, og så har naboen nedad for mat, så kan det at du blir den zombien, kanskje til og med full av en eller annen sykdom som banker på døra. Ja, det er ikke urealistisk hele situasjonen. Nei, det har holdt på den tiden der, når svartedauen, de sier vel at mange tallet sier at det var rundt 50% av befolkningen som døde, men de lurer jo på om det reelle tallet var mellom 70-80% som faktisk var sånn. Jeg tror det var litt forskjell fra by til by. Så husker jeg satt og tenkte på det her om dagen, at ok, vi måtte jo ta skriftspråket vårt fra Danmark da, ikke sant? For at alle som kunne skrive her i Norge og lese, de døde jo, fordi at det var prestene, og det var legene. Det var de som kunne skrive da. Og så tenkte jeg sånn, ok, men i dag så ville jo ikke det ha skjedd, for at nå holder jo prestene, vent litt nå, nei. Sykehusansatte, de jobbet plutselig tripleskift, de bare utsatte immunforsvaret sitt for det var verdt, for å prøve å hjelpe alle som hadde fått korona, og jeg tviler ikke på at prestene stilte opp og gjorde jobben sin, de også, når folk hadde kjelevansker eller hadde noen de skulle begrave. Så det er sånn, ok, vi har bedre hygiene nå om dagen, da, også bedre liksom, hjelpeapparater rundt, men fakta er jo at mange av de som skal hjelpe, de kommer til å stå der som frontlinjesoldater da, og faktisk risikerer vi at vi mister hele gjengen av de også. Ja, egentlig jævla, men altså vi er jo, det er jo realistisk at en eller annen scenario, eller et eller annet scenario vil skje med enten oss, eller våre barnebarn, eller våre oldebarn. Sjansene for at det er en stor ting som kommer til å skje er jo veldig realistisk, og vi skal jo ikke mer enn et par generasjoner tilbake før vi hadde 2. verdenskrig. Nei, den synes jeg er dritviktig. Det er så mange av de jeg snakker med nå om dagen som er, de tror ikke på at det skal skje noe krig med oss, og så er det sånn, du er klar til det, en halv mannsalder siden vi ble invadert av en styrke som ønsket å ta over jorda. Ja. Min mormor har sett Hitler med sine egne øyne. Ja. Hun jobbet på sykehuset på Rikshospitalet i Oslo når brandskade soldater fra Blücher da, kom inn og tok over hele sykehuset og kastet ut mesteparten av de norske pasientene og la noen av intensivene ut på gangen, og bare nå er det vi som styrer her. Og jeg satt og leste hele historien til kongen og kronprinsen og sånt nå, når de rømte fra Oslo helt til det liksom var over og operasjonen var over. Det var en intens action-historie, og det er helt fantastisk å tenke på at det sitter der på slottet fortsatt, liksom. Han var med på, sammen med sin far, kong Olav, da. Helt utrolig, og når du liksom tenker på det, altså, du må klare å sette det litt i perspektiv og skjønne det at det skal veldig lite til, og det er også en av DSB sine krisescenarier, er politisk konflikt, da, altså krig. Og hvem er DSB egentlig? Direktoratet for sikkerhet og beredskap. Ja, det er nesten som PST, bare at det ikke er terror, det er mer allmenn sikkerhet. Ja. Så har du også, altså i boka så har jeg også tatt utgangspunkt i Folkehelseinstituttet, har noe som heter jeg husker ikke, folkeskade, folkesykdom, en eller annen sånn rapport som de lager da, som går på mer hverdagsprepping igjen, som handler om hva dør folk av. Og der var faktisk, morsomt å nevne,
fremmedlegeme trengt inn i kroppsåpning er faktisk en av de som er der. Så folk har dæva av dildo som har satt seg fast? Ja, altså du kan. Da regner jeg med at det kanskje er en og annen som har spist en femkroning eller sånn og sånn, da. Men det er nok en del sånne... Hvorfor tenkte jeg bak med det? Nei, men vet du hva? Tenk bak, du. Det, for det er nok et par av de år liksom, hvor folk har ramlet ordentlig stygt på en agurk, da. Og, jeg hater når det skjer, liksom. Ja, ikke sant? Og så har du da forgiftning, altså det biologisk forgiftning var høyt på lista. Der satt jeg også og stussa litt, så tenkte jeg at de drikker seg her. Drikker maling, hva faen er det de gjort? Men da tror jeg det er mye sånn der, spise sopp i skogen og sånn. Og så bomma på soppen da. Ja, ikke sant? Trodde du spiste flusopp, og så var det plutselig japansk traktkantarell. Ja, trodde det var flein, og så var det noe helt annet. Nei, men det å falle ulykker og ulykker i hjemmet er faktisk en greie, så kanskje du skal tenke litt over at det faktisk finnes sikkerhetskurs for det å operere en lift da, før du leier deg en lift ut av det blå og skal male huset ditt selv og sånne ting som det går på tak. Og det er mye hverdagsprepping som jeg oppfordrer til, da, bare generell forsiktighet egentlig. Ja, bruker egentlig huet litt før ting. Altså, det er som vi gjør på jobben, da. Vi fyller ut en sånn blankett da. Hvor vi går over altså vi gjør en rask sikkerhetsanalyse, risikoanalyse på oppdraget vi gjør, hvis det er lift og sånn, hva kan gå gærlig? Ja. Og så skriver vi det ned, for når du skriver det ned så er det mye lettere på en måte å ha fokus på det da. Og da ser du ofte liksom oi, hva kan gå gærlig med lift? Jo, den kan velve hvis du ikke gjør det ordentlig, hvis du ikke har på deg hjelm, så kan du dunke hodet i et luftspenn, eller det er jo tusen ting. Hvis du tenker litt sånn inn i huset ditt da, du trenger jo ikke skrive liste heller med sånn hvis ungen din klepper seg i fingeren med en saks, hva gjør du liksom? Mm. Og da er det jo naturlig å selvfølgelig ha en del ting, så som plaster, førstehjelpsskrin. Mm. Det der er vel egentlig prepping? Ja. Ja da, og det er sånn, det er sånn viktig sånn hverdagsprepping. Jeg har i et hvert kjøretør jeg har, så har jeg alltid en førstehjelpsmappe med meg i bilen. Ja. Men når, jeg synes jo førstehjelp er gøy da, så jeg har jo hatt litt sånn førstehjelpskurs tidligere og sånt nå. Men det også kunne hjelpe til i en kritisk situasjon, det ser jeg på som en sånn plikt, så derfor så har jeg alltid med meg et kit, hvor jeg har en del ting inni som jeg mener er, de kitene du får kjøpt er veldig gode, og de er ikke spesielt dyre heller. Men ja, det er bare det å ha kompresser, det å kunne håndtere for eksempel avrivning, hvis du er i en bilulykke, det er noen som har rivet en arm. Det er veldig mange enkle ting du som vanlig menneske kan lære deg, uten at det er spesielt vanskelig å lære seg det. Men det er faktisk påbudt å ha det kitet du snakker om i bil. Det og redningsvest. Så, altså, da mener jeg ikke flytevest, altså, da mener jeg den der selvlysende vesten. Ja. Og så pleier jeg også alltid å ha med et lite sånn håndholdt brannslokkingsapparat i bilen. Det er litt fordi jeg ønsker å være forberedt på noen situasjoner. Hjemme så har jeg, der har jeg alltid minimum to fungerende pulverapparater. Og det er fordi, og så har jeg pratet med barna mine, uansett hvor jeg bodde, så har jeg alltid pratet med barna mine om hva gjør vi dersom vi våkner opp og det er røyk i huset, eller det skulle brannalarm skulle gå. Det er altså påbudt forresten. Hvor går vi å ha det i huset, men det er ikke noe påbudt. I hver etasje. Ja, det er ikke det jeg prater om. Jeg prater om det at jeg har lært barna mine en viss form for, du våkner opp, brannalarmen går, hva gjør du? Ligger du og tenker at pappa kommer og slår ned, eller går du ut, sjekker ut, er det røyk her, går ut den veien. Mm. Det er veldig enkle ting i hverdagen, akkurat sånn som på brann. Alle burde i hver sin hjem sørge for at du vet til hver tid hvor har du et pulverapparat sånne, eller hvor har du satt dem igjen. Mm. Jeg har satt dem sånn at jeg vet at hvis jeg våkner opp og det er brann, så kan jeg veldig enkelt få tak i et pulverapparat. Da kan jeg vet at jeg kommer mest sannsynlig så kommer jeg meg ut til der hvor det andre pulverapparatet står. Mm. Og derfra har jeg lett tilgang med det pulverapparatet opp til barna mine. Mm. Og så har jeg også så vet jeg også hvor jeg kan flykte ut hen alle veiene, og jeg har kjøpt inn brandtepper og også brandtev og sånt nå. Så jeg vet at ok, skulle det skje så er jeg i hvert fall forberedt på det. Det er jo det prepping er bare forberedelse. Ja, preparering. Du forbereder deg på en situasjon. Være bedre rustet hvis noe inntreffer. Ja. Det er jo ikke sikkert at jeg overlever, at man dæver det. Poenget er at fått bedre forberedt enn de som ikke er forberedt. En ting som sikkert er dritlurt som man gjør på skoler og arbeidsplasser er jo å ha brannøvelser. Veldig viktig. Det burde man, altså når du snakker om det nå, så tar jeg meg selv litt på fersken i å tenke at hvis det hadde brent hjemme hos meg en random dag, hva hadde skjedd? Jo, de unge hadde ikke visst en dritt for at vi er litt dårlig forberedt på, eller vi er litt dårlig preppa, for å si det sånn. Så jeg tror jeg skal faktisk hjem og kjøre en brannøvelse med de tre vimsete gutta. Det er dritsmart altså. Ja. Og husk på det, la oss si hvis du begynner å brenne hjemme, det er ikke flammene som tar det, det er røyken. Ja. Og røyken dreper fort, altså. Det er om å gjøre å komme seg raskt ut, holde seg lavt nede. For det er røykskader, det inntreffer fort. Bare det å ha den brannstigen før, ikke sant? Enn at du står der og etterpåklok, da, når du ikke ser, sant? Ikke sant?
når du hopper ut, da, så ligger du der med knekt bein og venter på å bli redda, ja. I stedet for at du kunne krabbe ut og kanskje gå ned og... Mm. Og sette ut som en helt for nabodama. Ja, ikke sant? Ja. Er nabodama din fin, Kai? Nei, det er jo ganske gammel. Men jeg vil gjerne se det som en helt for alle jeg kan. Så det, sånn er det. Nei, da, men da har vi jo egentlig kommet mer eller mindre gjennom veldig mange av scenariene. Det er jo temaer vi kunne prate evig om. Ja, det er det. Men faen, vi har liksom vært fra helt den minste preppingen som handler om bare å være forberedt på å kutte seg fingeren til kannibalisme, liksom. Ja, flisefingeren. Var vi ikke har dekt. Det er faktisk overraskende mye, men ja, vi har tatt spektret. Ja, vi har tatt spektret. Jeg føler at vi har tatt både det morsomme og det seriøse, mm, og så tenker jeg at så det er bevisstgjøring det handler om. Da. Ikke sant. Og jo flere av de rundt deg som er faktisk forberedt, jo færre naboer får du på døra da, som står der og kakker og lurer på om du kan få låne dasspapir. Mm. Da blir det fortslåskamper, ikke sant? Så da ender vi egentlig bare opp med ett spørsmål, og det er, hvis du skal være et år ute i 40 minusgrader, skal du spyle fiseren eller ikke? I fossen, så hvis du som hører på nå har faktisk så innsikt i det temaet. Vi vet at Lars Monsen ikke spyler fiseren i fossen, for han er livredd for å dø av frostskader. Hvis du er i 30 minus, hva gjør du? Send oss gjerne tilbakemeldinger på mannegruppa ottar@gmail.com, for det her er et litt sånn essensielt spørsmål hvis det blir en langvarig greie og det blir 30 minus. Er du i tvil? Skyld fiseren, skjer noe jeg da. Ja, det gjør jeg også. Jeg går for å ikke skylde fiseren. Go raw! For å si det sånn, Kai, du kommer ikke inn i den inner circle som skal få lov til å være i mitt shelter, altså bare så det jeg har sagt. Nei, men ingen som stjerner maten min hvis ikke jeg vasker fiseren. Og så legger jeg bare maten i underboksen. Kan hende at jeg kommer over teltet ditt ut på dag tre der, da, bare så det er sagt. Ja, alle homoene bare, det lukter frisk rumpe der borte. Uff, meg. Det var ikke meningen å støte noen. Jeg elsker alle homofile der ute. Du er litt opptatt av det, Kai. Ja, men det er viktig å kunne spøke om alt, for at da minimaliserer man tabubelagte temaer. Det er ingenting som folk burde bli krenket av. Nei, man bør kunne spøke om alt, mongolide, alle ting som gjør som er ikke normalt å spøke om, for det sekundet du gjør det, så fjerner du tabu som gjør at det er lettere å prate om. Så spedbarnsfødsler og krybbedød og alt må kunne tulles om. Kanskje hvis folk hadde vasket rumpehullet sitt i fossen i 30 minus, hadde det kanskje hjulpet litt mot butthurthet generelt. Da hadde du fått herda rumpehullet litt, så du tålte litt i den mer. Men du som er friluftsmann, jo, har du noen gang spylet fiseren i en foss? Nei, ikke det. Nei, ikke heller. Det hørtes egentlig ganske... Men nå har jeg veldig lyst, da, for nå har vi pratet så mye om det. Det er så rein rumpe får du ikke. Du må koke den, eller så må du spyle den i fossen. Det er de to måtene vi gjør det på. Jeg kommer ikke til å koke rumpehullet mitt. Bleachinga. Kanskje hvis jeg skal spise det. Kai, du som kan så mye med dette her, sånn, hva er bleachinga av rumpehullet? Det betyr at hvis du har pornostjerne og dame og skal på masse analscener og sånn, så kan du ikke ha et ordentlig brunt håret til rumpehull. Da må du bleache det sånn at det er spisbart, og det passer på et cover med flott belysning og alt mulig. Det kan du faktisk gjøre hjemme selv da, med Dijon-sennep på klor. Hvordan vet du dette, jo? Men er det bare jenter som kan gjøre det, eller hva? Bare ikke gjør det, men det var en spøk, faen. Jeg skal ikke spørre det, hverken sennep. Det funker med sennep og kaustisk soda, gjør det ikke det? Ja, du kommer til å få det såreste. Du kan egentlig bare ta Plumbo, det er for rør i utgangspunktet liksom, så det funker. Jeg tenker bare 5 milliliter pumpe med kaustisk soda, og så dytter hun inn i toeren og sprøyter på. Da får du fint rasør det etterpå. Bruker du Jan Thomas triks i rumpa de året? Hva er det for noe? Ta litt sånn tannkrem. Ta litt Jan Thomas i rumpa. Ta litt tannkrem i fiseringen. Er det for at det skal smake liksom tygges av fiseringen når du blir rimmet? Hvordan vet du dette, Daddy? Jeg har tilegnet meg, jeg ringte litt rundt til folk som hadde penger på det, så sa jeg at vi har en kompis som lurer fælt på dette her, sånn Kai Eriksen, han er veldig, veldig opptatt av rumpehullet sitt. Ja, alle er vel det. Selvfølgelig, det er ingenting som er så ditt. Uten rumpehull så hadde du sprekt og dødd, så vi bør være opptatt av det. Yep. Nei, men da har vi kommet oss gjennom alt fra prepping til prepping av rumpehull, og det er jo viktig tema. Ja, det er det. Så spesielt prepping av. Men før vi gir oss da, hvor er det vi kan følge deg hen, jo? Altså, jeg generelt blir stresset når folk følger etter meg, da. Men jeg får foretrekke hvis de holder seg til Instagram, men jeg oppdaterer så sjeldent der, og så er jeg egentlig bare drit i det. Hvis du insisterer, ja, okay, så finner du meg på svartepetter.dd@insta, og så holder vi det der, tenker jeg. Og det må jeg også bare få lov til å si til deg, den der sangen din, Columbine High, det er 1,5 og 2, er faen meg de feteste låtene fuckings ever. Jeg kjenner meg så sykt igjen i det i barndommen min med denne sangen der. Nei. Helt. Alle må gå inn på Spotify, høre på Svarte Petters Columbine High. Seriøst. Bowling for Columbine.
Ja, det er altså bare det er så bra de låtene der sånn at jeg får gås ut bare jeg tenker på det. Og, ja, takk altså. For å si det sånn, folkens, ikke mobb andre folk, behandle folk bra. Mm. Skader så mye. Helt, helt. Men hvor kan vi følge deg, sjefen? Jeg får vel nesten si sjefen da, for å være hyggelig med deg. Takk, den pleier å si det til meg. Men ja, dere kan følge meg på alfakrøll Kai Eriksen, hvis dere vil følge meg privat. Det er veldig lite som skjer med meg rent privat. Jeg fisker veldig mye, faktisk. Veldig mye, alt for mye. Men da kan jeg koble litt av alle andre tanker og ting, ved å bare stå på vannet. Hvis du ikke følger med da, i vadera dine med vann opp til brystet, i 14 minusgrader, så går det ganske gærlig. Så da må du tenke på andre ting enn hva du har av hjemmeproblemer og hva du har av jobb, stress og alt. Så jeg er mye ute, og det ser dere sikkert på Instagram. Men utenom det, så er det jo selvfølgelig mye podcasting og YouTubing, og da kan du jo følge de tingene vi produserer på alfakrøllmannegruppa på Instagram. Der er det litt sånn, når det kommer en podcast, så blir det informert om der. Og podcastene finner du på iTunes, Spotify og YouTube. Jep, følg. Følg. Vi gir ut en ny episode sånn cirka hver søndag. Noen ganger er det litt for sen, og kommer på mandag, blir du bøttehørt av det. Da kan du vaske fiseringen. Da går du i fossen. Da går du i fossen, i lavafossen i Island, og renser fiseren. Da blir det regn. Neida, men da har vi egentlig kommet oss gjennom mye av tematikken. Og ja, hva skal du si, Daddy? Hvor kan vi følge meg? Hvor kan vi egentlig følge deg? Jeg vet ikke om jeg vil følge deg lenger, etter at du snakket så mye om den flashlighten din i sted. Ah, ja. Du har lyst til å låne flashlighten min, du kan. Jeg har allerede brukt den til å oppbevare suppe før jeg spiste. Jeg håper det. Jeg tipper det suppe. Det var en veldig god blomkålsuppe. Ja, det tror jeg på. Ja. Nei, hvor kan vi følge deg? Ja, meg kan du følge på Instagram på @mgodaddy, eller @janundrum. På Snap så er jeg Vulpus 01. Hørte jeg kunne den utenatt. Det kan du utenatt. Ja. Og så er jeg Jan K. Rundrum på Face. Ja, ikke sant? Jeg må si du har mer spennende navn på Snap enn på Face. Yes. Vulpus. Jeg vet hva det betyr da. Nei. Nei, kan du finne det neste gang. Det hørtes ut som et skjønnsorgan på latinsk. Det første jeg tenkte var at det var skrukken på latin. Ja, jeg tenkte også skrukken. Det er ikke det, men vi har faktisk omtalt det dyret her i dag. Beltedyr. Det er ikke det. Nei, hva er det? Nei, du kan finne ut dette neste gang. Bleksprut. Vulpus 0. Elg. Ja. Det er ikke elg. Hva er det? Okay. Nei, jeg har ikke perling. Gjørs, fisken. Nei, da, men da skal vi gå løs på ottarbrøl i stedet for å sitte og gjette på hvordan dyr vulpus er. Yep. For det er sikkert et sånn veldig pervers dyr. Nå prøver jeg å tenke på hvilke dyr er perverse der ute. Sjøstjerner og sånn, tenker jeg. Men skal vi ta ottarbrølet? Yep. 4, 3, du husker hvordan du gjør det? Nei, jeg har glemt det, ass. Ja. Bare... Vi teller ned 4, 3, 2, 1, og så roper vi bare Ottar! Det er skult. Og så avslutter vi. Alle klare der ute i de 1000 hjem også. Yep. Er du klar, du i lastebilen her med levposten her? Ja, ok, jeg bare snakker til lytterne. Ok, da gønner vi på 4, 3, 2, 1. Ottar! Gruppa Ottar, mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar.